Velkommen tilbake skal du være til Beitostølen, som rett og slett byr på en aldeles nydelig vinterdag. Vi har 9 kuldegrader, og vi har sol som har varmet litt i hvert fall på stadion. Og så har vi da en helt fantastisk ramme rundt denne sesongens første skirenn, som er klassisk sprint. Klæbo vant den komfortabelt, selv om han syntes det var litt seit i prologen. Ane Apelqvist Stenseth var beste kvinne, men det var ikke noen av dem som skapte mest temperatur her på stadion, for det var det Morten Soleng Skinstad som gjorde. Han var mildt sagt veldig misfornøyd med det han møtte her i dag. Det gruses hver gang det produseres snø. Det skjønner jeg ikke. Så du kan jo, på alle andre kunstløyper i hele verden, så ser du ingenting. Her kan du telle stein per kvadratmeter. Du kan stå og flire og være håndmodig. Du er den personen i Ski-Norge jeg har minst respekt for. Såpass, ja. Morten Skinstad, litt arg her. Hvorfor? Nei, det var fordi jeg var litt uheldig med stavdekk. Traff et høl i løypa som jeg ikke var helt fornøyd med. Ja, er det mye høl i løypa? Det er i hvert fall nok høl til at jeg klarer å sette staven ned i det. Men jeg trengte jo sikkert ikke å sette den der heller, da. Men du hadde en het diskusjon her med Torbjørn Brox Pedersen. Jeg fortalte hva jeg syns om løypeprepareringen og generelt forberedelsen her, som jeg ikke er så veldig imponert over. På hvilken måte? Nei, det er høl i løypa, det er litt vel mye stein. Fortsatt aldri gjort det rette for at du kan varme opp ordentlig eller noen sånne ting her. Og det synes jeg er litt skuffende. Det er ikke første året vi er uheldige med at nattersnøen ikke kommer først, så da kan man forberede seg litt bedre. Jeg så det var en het diskusjon med Morten Skinstad her. Han klaget på dårlig preparering av løypa. Hva sier du til det? Nei, jeg kan bare beklage. Altså, vi jobber med kunstsnø og store flak av kunstsnø, og av og til så blir det noen sånne små hull i løypa som er akkurat stor nok til at staven går ned i, og da knekker staven av. Vi har vært ute nå siden klokka 04:12 i morges og preppa og prøvd å fikse. Og vi har fikset det aller meste, men tydeligvis ikke alt. Og Morten var uheldig og traff staven ned i et sånt hull, og da ryker han av. Sorry. Og så er det en del is i løypa. Ja, det blir jo igjen, det er jo knust is vi jobber med. Det er rett og slett, og vi har høvlet altså de øverste 7 centimeterne. Når folk da ploger eller skrenser, sånn, så dytter de bort snø, og de siste løperne de havner ned på en slags skøyteis i enkelte svinger. Sånn er det å jobbe med kunstsnø. Og så sier Skinstad også at det er for dårlige oppvarmingsmuligheter på ski her. Hva sier du til det? Det har han helt rett i. Men igjen, vi har 5,2 kilometer med snø. Vi bruker 5 av de kilometerne til skiløype og 200 til testing av. Så må de løpe til oppvarming. Det er massevis av veier og grusveier. Så de må løpe oppvarmingen sin. Sånn er det bare. Og sånn er det også mange andre steder i verden. Men burde det ikke vært bedre her? Vi burde selvfølgelig hatt en meter med natursnø. Jeg skal prøve å huske på å legge det i bestillingen for neste år. Takk for tipset. Ja, han smiler litt her, Brox, men den kraftsalen fra Soleng Skinstad der, den var ikke hverdagskost. Nei, den var voldsom. Den var det. Jeg er ikke helt enig. Jeg synes arrangøren har gjort en god jobb. Det har ligget snø her nå siden begynnelsen av november. Det er mange som har fått muligheten til å gå på ski her. Det er 5 kilometer med skiløype. Ser man rundt seg, så finnes det ikke natursnø. Gå på gammel snø og produsert snø. Det har gjort en enorm jobb. Og at det vil bli noen hull i snøen, det er helt naturlig. Så jeg velger å hylle arrangøren for at de klarer å få til disse forholdene som vi faktisk får muligheten til å sende skirenn fra. Hva sier du, Martin? Enig med Fredrik. Synes forholdene her er ganske upåklagelige. Det er vel noe av det bedre jeg har sett på Beitostølen i min levetid. Så det er en del stein, men da må du ikke velge de aller beste skiene dine på disse konkurransene. Så enkelt er det. Oppvarming, så dette er forhold utøverne er vant til. Yes, da gir vi headsetet til... Sendingen sponses av Sport1-butikkene, Fiken, regnskap og faktura for små bedrifter, Ris Bilglass, skifte og reparasjon av bilglass, Rørleggerkjeden VVS-eksperten og Opplysningen 1881.
Skal vi ha finaler i paraklassene her i sprint. Det er stående først hvor Vilde Nilsen, den store stjernen, er på vei ut. Hadde jo en fantastisk sesong i fjor. Og så skal de andre jage. Det blir jo da Vilde mot gutta her. Birgit Skarstein, du er med, og reglene i sprint er ganske greie å forstå. Reglene er veldig greie å forstå. Altså, det handler om hvordan funksjonshemming du har. Det er mange ulike typer som går imot hverandre. Så det handler om klassifiseringer. Det er førstemann til mål. Det er det viktigste. Jaktes da Kjartan Nesbakken Haugen, Endre Lykken Unggutten og Thomas Karbøl Oksal. Og det kan vel bli ganske spennende dette? Ja, det her kan bli kjempespennende. Og det er jo, det som er artig med de sprintene her, er jo det at du vet egentlig ikke hvordan det går før du er helt på tappen. Nettopp fordi at de er satt opp imot hverandre med litt forskjellig starttidspunkt. Altså det er jaktstart, ikke sant? De jakter etter hverandre. Så vet du egentlig ikke hvordan det ligger an før du er helt på oppløpet. Så her kan folk komme som et sånt lyn på slutten. Det samme løypa vi nettopp så i prologen i kvinne- og herreklassen, og vi ser jo at Kara bak der, de kommer nærmere. Det er voldsom fart her på Haugen. Han har jo sølv og bronse allerede i 1998, er en rutinert kar. Det er faktisk veldig imponerende det Kjartan Haugen har gjort, fordi han har kommet tilbake igjen, og så har han gått inn på Team Aker Dæhlie, og har gått for de og fortsetter å gå fryktelig fort. Han er himla godt trent, at han har et høyt timeantall i året, i tillegg til at han også jobber mye på si. Altså det å være Vilde Nilsen akkurat nå, når de gutta driver og henter inn, det er tøft. Fordi hun må bare prøve å holde de så langt bak deg, så hun bare kan gå smarte, taktiske svinger og prøve å utmanøvre de. Men hun kjenner dem nok i nakken, ja. Ja, det er Oksal som kommer farende forbi da. Karen fra Sauda, som er født svaksynt, som går med sin ledsager her, Geir Lervik. Har jo som mål å ta medalje under VM som er i Trondheim da, og er godt forbi her. Ja, han er sterk, og han har jo hatt stor utvikling de siste årene, og har jo imponert jo også under VM i Lillehammer i 2022. Han tar dette her nå, når han er inne på oppløpet, og så blir det spennende om den andre plassen, men det er vel Haugen da, som er så vidt forbi Vilde Nilsen da, men seier her til Oksal, som hadde bra kraft i takene her mot slutten, men Vilde Nilsen slår tilbake i lettpartiet her, og blir nummer 2, og virker være i rute, vant jo verdenscupen overlegen forrige sesong, er jo storfavoritt før et VM, og så er det unggutten Endre Lykken da, som går i 3. klasse på videregående, som kommer inn her. Kjempetalent. Han tror jeg vi kommer til å se mye av i årene som kommer. Ja, 2 gull i NM i fjor hadde han, og det er litt for tøft med et mer rutinerte her, men han er absolutt på gang. Går på Gjøvik videregående. Det ble jevnt her altså, med 3 utøvere innen 4 sekunder. Gratulerer med seieren. Jo, takk. Hvordan vil du si dette var? Ja, det var artig det her. Det er kjekt å gå skirenn. Fine forhold, og det har fungert i kroppen greit, så da må vi være fornøyd. Hvordan trives du med å bli jakta på? Ja, det er gøy det. Det er spennende når man starter likt, og vi må ta igjen noen, og må ha noen bak, så det er kjekt det. Hvordan er det at sesongen nå er i gang? Ja, spennende. Det er en spennende sesong. Mye som skjer, viktig skirenn, og det går jo bare glede seg det skal begynne, så da er det bra hver gang. Hva blir viktigst for deg i vinter? Det viktigste er å få trent bra frem til VM og være i form der. Det er jo det som er. Så har jeg noen luftvære med å få gang på til det, og da får jeg til å spille jævla bra. Takk skal du ha. Vi går elegant over skiene her, og så går vi bort til Vilde Nilsen. Hva sier du om det her, Vilde? Nei, jeg synes det var ganske bra. Det er ikke bare å hamle opp med de her mannfolkene. Så fornøyd at jeg klarte å stå og løpe hele veien inn og stake fra Kjartan på slutten. Så jeg tror det er en god bekreftelse på formen. Hvordan ser du for deg vinteren? Det skjer noe relativt spektakulært i Granosen til slutt der. Ja, det kommer til å bli en kjempespennende sesong. Klassesprint her, så god gjennomkjøring, og klassesprint i VM er jo det jeg siktet meg inn på, så jeg har store mål og forventninger der om å ta gull. Vi gleder oss til å følge deg. Takk for det.
Ja, ikke redd for å si rett ut hva hun sikter på. Nå skal vi ha også en finale. Litt annen løpe da for de sittende. Og her har vi 2 karer fra El Salvador som går ut først. Det er ikke hver dag folk fra El Salvador går langrenn på Beitostølen, men får konkurranse her. Isabel Katarina Valen starter 4 sekunder bak, Lars Andresen 8 sekunder bak, og svenske Ann-Christian Furuberg går ut sist 12 sekunder bak. Hva med dette? Ja, her har vi også et ganske internasjonalt startfelt, og de her gutta fra El Salvador, de driver jo egentlig med parasurfing. Så dette her er en helt annen type surfing de helt med nå. Nå ser du at de går rundt svingen og jobber for å få en fin linje. Altså akkurat hvordan de klarer å skjære rundt her, det kan du sammenligne litt grann med det å drive med racingbil, eller med bob, eller en sånn. Du må følge svingene og kurvene, så du får med deg mest mulig fart ut. Så her er det mye som står på spill for at de skal kunne komme seg i posisjon. De er nødt til å løse det riktig. Ja, offre for gjengvold i El Salvador satser da mot Paralympics også på vinteren etter å tilhøre da verdenstoppen i surfing. Og så Chavez som er først der. Han klarte å manøvrere den kjelken bra. Så det er bare 3. oppholdet på snø dette. Det her er veldig imponerende faktisk at de ikke går med på timer, for det er ganske vanskelig det de gjør nå. Altså se på stavmanøvreringen. Oi, her vil fall. Oi! Det er rett og slett Lars Andresen, veteran, som går ned der. Ja, og Lars han satser jo hardt mot VM i Trondheim, og han har jobbet masse med sittestilling. Altså, du kan se at de forskjellige kjelkene er bygd, eller sittskiene da, de er bygd på litt forskjellig vis, og det er ut ifra hvor man har muskel. Det er om å gjøre å få mest mulig overkropp, bruk mest mulig tyngden ned mot snøen for å få mest mulig kraft i hvert tak. Og han har jobbet masse med å sitte på en så sterk måte som mulig. Han er litt uheldig der. Han er fra Levanger, men har flyttet rett og slett inn til Trondheim for å satse mot VM der, for å forberede seg best mulig. Er en del av Team Aker Dæhlie. Lars Andresen, 56-åring da, som har gjort comeback. Tok faktisk et par gull i ispigging i Paralympics i 1994. Altså. Det er en stund siden det var OL og Paralympics på Lillehammer. Ja, det steier altså. Team Aker Dæhlie har jo faktisk 4 stykker til start her. Det er veldig imponerende. De har gjort masse for å bygge opp denne satsningen. Her ser vi Arnt, svenske Arnt. Han har en kjelke til 300 000 kroner. Det er ganske mye. Altså, de kjelkene her er utformet på en måte som skal både gjøre dem veldig lett, men også robust. Og den her er Rolls Royce. Ja, 3 kilo, 300 000 har vært mer enn den ene bilen min. Det er rett og slett her. Han mistet forrige OL på grunn av covid, har slitt med lungegreier i 2 år, men kommet tilbake og få en fin start på denne VM-sesongen da, og svensk seier på Beitostølen. Og så er det vel Isabel Katarina Valen som kommer inn på andreplass. Ja, og så steier altså. Og så er det Chavez som er på vei inn her da. Kan mer enn å surfe altså. Omtrent 20. dagen på snø i sitt liv. Andresen inn til en 4. plass, og så er det Arias da, som har slitt litt mer med snøfølelsen enn sin kompis fra El Salvador. Imponerende av både den ene og den andre her. Får vi se om Furuberg kan ha litt mer flaks. Nå har han stått over VM i Østersund på hjemmebane og siste Paralympics med lungeproblemer. Kanskje det er hans år her. Vinner i hvert fall ganske greit til slutt her i et løp som også inneholdt litt drama. Hva syns du om gjennomføringen til vår svenske vinner her? Jeg er veldig imponert over måten han staker på. Han får tyngde med seg inn i takene. Han har en bra driv, og spesielt på oppløpet. Han har jobbet mye teknisk for å klare å få med seg kroppen i sterke posisjoner, og det virker det som han har lystet noe på. Han har hatt noen uheldige sesonger, og det at han har klart å fortsette å bygge seg på den måten han gjør, det lover jo veldig godt for VM i Trondheim da. Hvordan er det å starte sesongen med seg? Veldig tungt, men veldig artig. Men det var tungt uti der? Ja, det var veldig trått, og første runde så hadde jeg et par nye ski som jeg måtte gå inn. Nå så valgte jeg litt andre ski, og de her skiene de har gått raskt tidligere, men jeg har vært litt usikker på de, men jeg er veldig fornøyd. Hvor raskt følte du at det gikk i dag da? Så raskt som det kunne gå. Ja, det er i hvert fall gøy å være i gang.
Hvordan det å liksom få den starten unna? Veldig godt. Jeg stresset sånn i morges, så på pulsklokka mi at jeg fikk 8 minus på stress. Så klarte det å være stresset. Hva blir viktigst for deg denne vinteren? Det blir å gjøre arbeidsoppgavene mine og ha det gøy. Og ikke stresse. Og ikke stresse. Gratulerer igjen. Tusen takk. Lar seg stresse litt. Det mange som har disse pulsklokkene hvor man kan lese hvor bra man har sovet og det ene og andre av data. Følger du med på det, Birgit? Jeg prøver når jeg har konkurransedager, så prøver jeg ikke se på de scorene der, fordi at du har lyst til å kjenne deg så bra som mulig. Du har egentlig lyst på en dårlig score, fordi at det kan du dra med deg inn i dagen. Ellers er det jo om å gjøre bare være så vant med å bli scoret hver dag. Du har så mye data at du ikke blir stresset av det, fordi man kan gjøre det bra selv om du har sovet dårlig, og du kan gjøre det dårlig selv om du har sovet bra. Så du må bare klare å ikke henge deg fast i det, men forholde deg til det som ganske nøytralt, uemosjonelt. Spennende løper da Valen, 30 år fra Bodø. Startet så først som stående, og så sittende etter hvert. Var jo første sittende i Marcialonga, og også prøvde seg på Nordenskjølsloppet. Kom vel ikke helt i målet, men jeg tror hun gikk over 160 km, så hun er seig. Hun er veldig seig. Hun har gått mange lange løp. Hun er en av disse virkelig kapasitetsløperne. Hun har også trent mye på rulleski på Fjordum, på dette rulleskilaben på Vestlandet. Der jobber hun mye med å utvikle teknikken sin, og har vært en av de som virkelig har jobba med mølle da, for å bli bedre ute på snø. Vilde Nilsen, som da måtte se seg slått av en av gutta her, men er jo eneste i kvinneklassen her, og blir jo der vinner, og noe særlig større favoritt enn foran VM på hjemmebane, det har vi ikke. Nei, hun er åpenbar favoritt til VM i Trondheim. Hun har jo vært med i mange år allerede, selv om hun er ung. Så har hun vært med på alt, egentlig. Det eneste vel hun ikke har vunnet ennå er Paralympics. Så hun har vel noen ordentlig store mål i Milano Cortina. Kjartan Nesbakken Haugen fra Fossum. Gullvinner i Paralympics. Det er jo selvfølgelig store målet også for Vilde Nilsen. Det ble bare sølv der i 22. Jeg sier jo bare fordi hun har vunnet VM både før og etter. Men både høyden der og de norske skiene var vel ikke helt på topp hele mesterskapet heller. Hva sier du? Nei, altså Paralympics i Beijing, det var surpefest. Det var så varmt at vi gikk i t-skjorte. Og så var det jo høyde, og utøverne kom jo rett ifra lavlandet, som heller ikke var helt optimalt med inngang der. Så det var jo det var litt grus under skia, for å si det sånn, så vi får satse på at Milano Cortina 2026 blir enda bedre. Ja, da får vi håpe at det blir litt normale forhold da, som blir lettere å takle for smørerne, og så kanskje Vilde Nilsen kan nå sitt aller største mål. Det må jo være innenfor rekkevidde. Absolutt, og vi har jo dette VM i Trondheim, men det er jo også det er et annet VM i forkant, fordi det er bare sprint som går i Trondheim for parautøverne, men vi har distanseløpene sine i et eget VM i forkant, så de har jo faktisk 2 høydepunkt de skal forberede seg til. Jeg tror at Trondheim trekker litt ekstra fordi det er på hjemmebane, og fordi man forventer store publikumsmengder da, så får vi se i etterkant hva de opplever som størst. Altså, det er vanskelig å komme over et VM på hjemmebane, altså, som utøver. De mengdene mennesker, den måten mesterskap samler folket på, det er noe helt eget. Jeg er spent på et par av de gutta fra El Salvador, Chanes som kom seg best igjennom her. Hvis dette er dag 20 på snø, jeg er spent på hvor god han faktisk kan bli, for der tror jeg det er bra kroppsbeherskelse. Absolutt, og det er klart hvis du kommer fra surfing, altså har du prøvd å surfe en gang? Ja, jeg har det. Det gikk ikke så veldig bra. Nei, det er så ustabilt! Det er så vanskelig! Så hvis du først har med deg evnen til å håndtere bølgene og klare den ustabiliteten der, så har du egentlig trent på mye som kan gjøre deg godt i stand også til å håndtere kjelke på snø. Her var Alna som vant, jobber med å få bedre styrke i overkroppen og generelt bedre utholdenhet. Det er en konstant kamp det for utøvere her, men får i hvert fall en fin start på dagen. Og så Furuberg da, svensken, som har vært så uheldig med sykdom de siste årene. Får se om han endelig får seg et mesterskap. Men det er jo tungt mentalt selvfølgelig når de 2 store mesterskapene, da, VM på hjemmebane og Paralympics, ryker på rekke og rad. Da er det ikke så lett å drive på.
Nei, og det arbeidet han har gjort med den kjelken her, det vil jeg også anta at har krevd ganske mye tid og energi. Det er mye testing, både for å finne posisjoner, for å finne ut hvordan du kan sette sammen deler uten at de skal brekke eller gå av eller være i veien. Sånn at han har nok investert mye i å prøve å få så bra utstyr som mulig også, så nå kanskje det er hans tid. Så Chavez da, har amerikansk trener som har vært trener på høyt nivå i USA, blant annet for Knut og Trond Nystad, har du fortalt meg? Ja, han var også landslagstrener faktisk. Ja, i Vermont, ja. Det var det. Og så ser vi også at det er noen av de her søramerikanske landene som har gjort det ganske bra, og spesielt Brasil. Og man skulle kanskje ikke tenke seg at Brasil har vært så solid på snøsport som de har vært, men fordi de hadde Paralympics i 2016, så bygde de opp hele det store paraprogrammet deres, og har kjempegode snøsportsutøvere. Så det er ganske imponerende hva man kan få til, selv om man bor i en plass hvor det i utgangspunktet ikke er så mye snø. Da er parautøverne også i gang med sesongen. Birgit, får dere høre igjen, skal være med å kommentere VM på hjemmebane. Det blir stas det? Å, det blir så stas! Jeg gleder meg så innmari. Det kommer til å bli folkefest, og det kommer til å bli så god stemning og veldig mye spennende løp. Takk for innsatsen nå, så høres vi igjen. Skal vi se litt på de sprintene som straks skal i gang. Da er vi på kvartfinale for kvinner og menn her, og Appelqvist Stenseth vant altså prologen med over 3 sekunder. Ane Appelqvist Stenseth med en kanonprolog. Hva skjedde? Prologen var bra, så får man prøve å gjøre det samme hitene. Men gode svar og fikk bort litt nerver i hvert fall, så det var deilig. Du ble kastet ut av landslaget, og så virker det som du er bedre enn på lenge. Ja, det har vært en bra sommer og høst, og fått gjort og lagt om litt på treninga og funnet litt mer roa. Så gleder meg til en ny sesong og digg å være tilbake på Beitholm, selv om det er veldig nervepirrende. Men på hvilken måte har du lagt om treninga? Det har blitt litt mer eksklusivt fokus igjen, og trent litt mer på det som møter meg når jeg går i en sprint. Så føler jeg respondert bra på det, og så blir det spennende å se. Det er tidlig ennå, så lang vinter igjen. Ja, hvor tent er du nå foran finalene? For det betyr jo litt med tanke på det som skal skje i Ruka neste helg. Ja, neste år, vet jeg, det betyr så mye, men neste helg, ja. Nei, jeg er veldig tent, men mest for å bare vise for meg selv hva som bor i meg. Så for det som kommer senere i november og desember, kom når det kommer. Lykke til. Takk. Ja, hun skal ut i det første heatet da. Prologvinnere møter sin tidligere landslagsvenninne Lotta Udnes Weng her. Amalie Håkonsen Os, som også er vant til å kjempe i finalen i disse sammenhengene når hun er på sitt beste. Franske Melissa Gall, Sigrid Leseth Føyen fra rekruttlaget og Tale Brøen Breding, som var den siste som gikk videre. Tar seg til start, og da er vi jo mest spent på, Martin, hva slags taktikk hun velger her, Appelqvist Stenseth. Det er jeg enig i. Kunne kanskje vært nærliggende å se for seg at hun kontrollerte åpningen inn i feltet, vel vitende om at hun har så langt i dag hatt en god del større fart enn konkurrentene sine, og kanskje ikke pøst på med krefter fra start, så spørs det om det er den taktikken hun velger. Litt spennende duell her da, med Lotta Weng, som har igjen satset egentlig alt på sprint inn i denne sesongen. De kjemper om plasser på sprint i Trondheim, og styrkeforholdet dem imellom er interessant her nå, synes jeg. Ja, Lotta Udnes Weng, norsk mester på sitt beste i sprint, vært på pall i verdenscup. Ane Appelqvist Stenseth har jo gått VM-finale tilbake i 21, men har slitt et par sesonger, derfor ute av laget. Også Os da, de har gått i samme klubb som søstrene Udnes Weng i mange år, så de kjenner hverandre særdeles godt. Nå er det mye nerver på start. Det her som Stenseth sier før start, utrolig mye nerver før det smeller i gang første kvartfinale. Første viktige skirenn i løpet av sesongen. Nå dunker hjertet knallhardt. Får se litt hvor mye selvtillit Stenseth har. Hun er jo av de raskeste og kan ta starten her og styre dette løpet hvis hun vil. Kanskje lønner det seg å spare litt krefter slik at hun har mest mulig igjen i finalen. For historisk sett
Så har hun slitt litt i finalene. Da begynner hun å bli sliten. Nå skal ikke vi si at det blir sånn i år, da. Det er jo det vi er spent på. Hun har tradisjonelt gått veldig gode kvartfinaler, gått gode semifinaler, og så har det på en måte blitt røyna litt på. Finalen har tendert å være litt mindre krutt i, så det kan være smart å se for seg å spare litt krefter. Nå kontrollerer hun åpningen her, ser vi, og vanskelig å si hvor mye trøkk hun legger i stavtakene, men det ser veldig kraftfullt og fint ut, og tipper at det også er strategien. Gå stort, gå kraftfullt uten å pøse på for mye med krefter i starten av denne kvarten. Så får vi se hvor stor fordelen er å komme bakfra her, Fredrik. Ja, det kan være en fordel. Jeg går uten spor her, og så blir det 4 spor nå de skal inn i å velge da i den første motbakken. Og nå er det på det nederste punktet. Da. Det er totalt 32 høydemeter i denne løypa som er 1300 meter lang. Testen har vært gode i høst da for Appelqvist Stenseth, som går med tunge tak inn i denne bakken. Er jo kjent for å stake relativt langt inn i bakken. Det samme gjør da Udnes Weng, som er høyt oppe på siden nå. Kjempe for å få god posisjon rundt den neste svingen som kommer ut på flata. Og det er et vesentlig punkt på denne sprinten, det å få en god posisjon inn i siste utforkjøring. Ser at de fighter litt side om side, men Stenseth holder posisjonen sin. Så Føyen på 4. plass har ikke vært helt i balanse i sommer og høst. Det henger ikke helt med. Nå går det fort, altså. Se hvordan Ane eksploderte utover den flata. Det var tydelig at det var lagt inn som en taktisk manøver. Inn i hockey og fått nødvendige metere. Har ingen oppå seg gjennom denne svingen. Så spørsmålet, hvordan kjører man denne svingen her mest mulig optimalt? Kjører man en rund og stor sving, eller kjører man innersving? Så at Ane i hvert fall blir kastet ut i det sporet som er lengst ut til høyre. Så inn i den mest utslagsgivende bakken. Vi ser Udnes Weng kjapt ut av sporet. Vil løpe en sånn smal fiskebeinvariant opp, mens Appelqvist Stenseth holder seg i sporet. Ja, hun går godt og sterkt og står høyt over siden oppover der. Ja, og det er Breding her som er på vei opp. Det gjør en god kvartfinale ut fra prologen. Men det er en overlegen Appelqvist Stenseth, altså. Utglesser de andre rett og slett opp den bakken, og ja, de er ikke i nærheten av å henge med. Det er fantastisk gåing. Se hvor stille hun lå med overkroppen opp den bakken. Null bevegelse, beina bare som jobber. Det her virker å være en god dag for Ane. Virker å være på sitt aller beste. En bra prolog, en bra kvartfinale. Det er ikke overraskende i seg selv. Det er i semifinalen og finalen vi virkelig får svar på hvor hun står. Men så langt har alt vært perfekt. Så blir det Udnes Weng, og så får Os klubben innen håpe at tida rett og slett er god nok. Så kan man stille seg det spørsmålet, hvor nødvendig var det rykket på den flata i denne kvartfinalen? Hadde hun kunnet ligge mer kontrollert i en posisjon bak Lotta og brukt mindre krefter? Det er vanskelig å si. Det er disse taktiske valgene som må gjøres for å kunne føle at man er sikker på avansement. Og spennende å se om hun velger den samme taktikken også i semifinalen. Ditt inntrykk, Fredrik? Jeg er enig. Ane gjør jo hun er jo overlegen i denne kvartfinalen og måten hun går på. Hun styrer feltet ut fra start. Så i neste bakke, akkurat som hun vil, legger et lite rykk på stakeflata, og så dominerer den siste motbakken her. Hun går desidert best teknisk, klarer å gå sporene opp, og jeg synes hun overbeviser. Hvordan vil du si dette var, Anne? Nei, det var bra. Godt å få gjort det den første heatet. Litt nerver på Beito, men jeg synes det svarer bra og fine forhold å ha råski, så følte å gå og avslappe opp bakken, og det er deilig. Hva blir viktig for deg i semien? Nei, litt samme. Prøv å gå godt på ski og avslappe og spare litt krefter til slutten. Og nervene er borte nå, eller? De blir mer og mer borte utover dagen, så i finalen så blir det bra. Går da videre, sammen med Lotta, Udnes Weng, Amalie Håkonsen, Os og Breding. Har en mulighet på tid. Det er jo de 2 beste tidene som går videre, i tillegg til de 2 beste i hvert heat. Nora Elisabeth Falster fra Heming ble nummer 27 i prologen. Så har vi Verena Feit fra Tyskland, en del av det tyske B-laget som er her. Hedda Bakkemo, fjorårets norske mester her på Beitostølen. Det var en liten overraskelse. Da vet vi at hun kan. Så har vi Ingrid Bergene Aabrekk. Det er en del av team Elon Oslofjord. Julie Myhre, som har en problemfri oppkjøring for første gang på 3 år. Malin Midtskogen, som gikk junior-VM i sprint for noen år tilbake, og
ofte dukker opp kvartfinalen i nasjonal samling. Åpen tid dette her. Spennende å se hva Julie Myhre har å by på inn i denne sesongen. Hun er jo en sprintspesialist og har åpenbart VM-sprinten langt fremme i panna hver eneste dag regner jeg med. Og så er det viktig her allerede fra renn 1 denne sesongen å vise seg frem, at man har kontroll på feltet, at man har farten inne. Så er det Aabrek da, som tar teten. Det er altså på dette Oslofjordlaget som nå trenes av Ånund Lid Bygland, tidligere sølvmedaljevinner i NM sprint. Så de kjørte en sprintøkt i fartstress oppe på Sjusjøen forrige helg. Har nok spisset litt inn da, for å være litt på hugget fra start. Det er ofte smart det å få følelsen av hvordan det er å gå i heat med maksfart en uke før det virkelig smeller, og det kan gi en litt ekstra ro i forhold til denne feltgåingen på snø, som man ikke har gjort så mye av. Gjort en del av det på rulleski, men ikke på snø. Det er ganske stor forskjell, og særlig kjøring av svinger og akselerasjon ut og inn av disse kurvene, som det er så viktig å få med seg farten i. En av de ser vi her. Ja, der er Julie Myhre i tet her. Hun er ekstremt god til å kjøre utfor og stå trygt gjennom svingene. Få med seg bra med fart. Nå har Aabrek på bakskinnet. Så bytter Aabrek spor rett foran skituppene der på Bakkemo. En av de utviklingene vi har sett i damelagene de siste årene er jo at damene også staker lenger og lenger oppover i disse bakkene. Og bare for få år siden så ville man ha ganske mye tidligere enn dette begynt å bruke beina. Nå ser vi hvor sterke disse jentene har blitt. Nå kommer Bakkemo. Her lever på gamle minner her, hvor hun har vært ekstremt bra. Hvem er det som tar føringen rundt den svingen her da? Julie Myhre ligger fortsatt i god posisjon, får innersving. Får best mulig posisjon inn i siste utforkjøring. Bakkemo har jo hatt da Maiken Kaspersen Falla inn på trening cirka en gang i uka i høst. Det er jo Carl Gunnar Skjønsfjell som trener det laget nå. Også det er en tidligere toppløper i norsk samling. Det er tett her, det er 5 jenter som ligger samlet. Og da er det mange som er utrygge der. Begynner å bli litt løst langt ut i svingen. Og så er det Julie Myhre. Er jo kanskje aller beste skøyting, så jeg er litt spent på hvordan hun klarer seg i diagonal oppe, tidlig mellom sporene. Jeg synes Julie fikk en dårlig utgang av den siste svingen. Det er andre som har en vesentlig bedre fart inn i siste bakke. Ja, Hedda Bakkemo, som var så god, men så tråkker hun i stavene sine og mister farten, og det er jo katastrofalt på toppen av den bakken når man er sånn stivest. Da stopper det opp. Aabrek hadde en god akselerasjon utover den siste flata. Det blir spennende å se hvem nå som kommer først inn på oppløpet. Er det Julie Myhre som fortsatt ligger i tet da? Ja, da skal det bli vanskelig å ta Julie Myhre. Så har hun ikke gitt seg bak der, Hedda Bakkemo. Og gjør jo en god sving her. Og kommer inn på inside-siden her. Det var sterkt gjort. Det blir jevnt. Julie Myhre har vel noen centimeter fortsatt. Og landslagsløperen er lengst fremme med det venstre beinet. Og så må jeg si at Hedda Bakkemos avslutning, etter at hun rotet det bra til mot toppen av den bakken, den er god, for det der kan det fort stoppe helt opp, altså, hvis man er stiv nok. Det var adrenalin og aggresjon, tipper jeg, for det var en solid avslutning. Tok nesten Myhre avslutningsvis der. Skal vi se på tiden her. Feit får 2.56,94. Da er hun 100-deler foran Breding. Det betyr at Tale Bru Breding, hun er ute av det, mens Os og Feit, de kan gå videre. Her ser du et uhell, Fredrik. Ja, det er det som kan skje når man velger å gå ut av sporet. Da må man komme seg ordentlig forbi hvis man skal inn igjen. Og man tar en sjanse ved det man velger å gå ut av sporet, men den tar seg jo veldig godt inn da, siste 100 meterne. Vi så at Udnes Weng, som også gikk på den siden av sporene i det forrige hitet, også trøblet litt. Det er litt løst der. Holder med en liten halvmeter da, for Julie Myhre. Som hadde store skulderproblemer inn i forrige sesong og fikk en C-sesongstart. For en avslutning. Ja, det ble veldig bra på slutten, så jeg føler at jeg gikk bedre og bedre utover hittil, så jeg er fornøyd. Men det var litt dramatisk der? Ja, det ble en liten hekt, så men jeg tror jeg kommer meg jo videre, så da er det greit. Skal vi ha det tredje kvartfinale-hitet. Runars Nora Sofie Doksrød. Vi har sett i disse sammenhengene flere ganger. Thea Sørun da, skal for Lillehammer skiklubb. Enormt med treningsmuligheter. Det bor så mange langrennsløpere og skiskyttere i det området. Ikke alle som representerer Lillehammer skiklubb. Quentin vært i finale
i verdenscupsammenheng på sitt beste hos Elena Riise Johnsen. Spennende på dette raske føret. Ekstremt god i rulleskisprinter. Det har vi sett i toppidrettsveka blant annet mange ganger. Så er det Tiril Udneseng som vant verdenscupen sammenlagt for 1,5 år siden. Så er det Fosnes. Så jeg er litt ekstra spent på Tiril Udneseng i denne kvartfinalen. Lenge siden vi har sett henne på det aller øverste nivået. På det nivået hvor hun kan vinne verdenscuprenn. Spennende å se om hun har det inne nå, eller om hun fortsatt har en liten vei opp. Vi vet at oppkjøringen har vært litt trøblete også i år. Ja, hun kommer inn i fjorårssesongen ute av balanse. Det hadde blitt for mye, hentet seg aldri inn. Og selv i vår, når hun tok det med ro, så tok det flere måneder før hun var i vater igjen. Riktig, så har hatt en god halvannen måned nå frem mot sesongstart, men det er ikke før i september det virkelig har falt på plass for Tiril, så blir det spennende å se hva hun nå kan få ut av, hva skal vi si, de 2 månedene. Så Elena Riise Johnsen som går for Team Nordkonsult. Det er jo et veldig talent, Fredrik. Absolutt, og offensiv her velger å ligge først, selv om det er utforkjøring, og grunnen til det er jo for å kunne velge spor først når de kommer inn i den neste motbakken, og ved å velge det høyre sporet her, så har man muligheten til å få kortest sving over bakketoppen, så det er et klokt valg, men samtidig så vil det bli angrepet av de som kommer bakfra. Men foreløpig så er det ingen som drar fordelen av å komme bakfra i utforkjøringen. Ja, skal passe litt nå, Udneseng kan bli innestengt, staker hardt der Elena Riise Johnsen, der er hun god, staker langt inn i denne bakken, og så kommer løperen opp, og da er hun innestengt her, Udneseng. Kommer Kristin Fosnes også, kjører god innledning av bakken her, prøver å komme seg ned på snøen også, opp siste delen av kneika. Ja, Fossum-løperen har overtatt, telten er så vidt det er, men Elena Riise Johnsen har innersiden, så spørs det om det blir litt stresset her nå. Udneseng hiver seg på stavene. Noen posisjoner inn i siste utforkjøring. Hvem klarer å ta den svingen best? Hvem skyter mest fart opp i siste langbakken? Ja, går inn i den avgjørende fasen her nå. Får ta valget først, i hvert fall da. Elena Riise Johnsen. Fått en god posisjon likevel da. Og kjører på innersiden her da, Fosnes. Får en kortere sving. Bra fart ut av svingen, Riise Johnsen. Nå handler det om å få skia til å sitte, stå rett opp og ned, ikke bikke for mye fremover med overkroppen, få hofta opp, sørge for at ikke rumpa faller bakover. Syns jentene går ganske bra. Tiril ute i fiskeveien. Ja, det tetter seg til. Quentin henger også med her. Det er 4 stykker som henger brukbart med over toppen her. Elena Riise Johnsen i stakingen. Hun er jo rask, det har vi sett i toppidrettsveka i den sprinten i Aure i flere år. Skal bli vanskelig å hente inn på dette relativt raske og korte oppløpet. Virker som hun har bra trøkk. Udneseng har kontroll på den andre plassen. Fosnes, litt for lite kraft mot disse 2 beste. Da blir det Elena Riise Johnsen og Udneseng videre. Men det går jo fort nok her til at her er Fosnes videre på tid, og Quentin også foreløpig. Her er det gått radig, og vi ser jo så oppløpet, staketeknikken til Elena Riise Johnsen er fantastisk god. Den er kraftfull, det er store bevegelser, det står høyt, får mye trøkk gjennom stavene. Det ser ut som den klarer å skape veldig mye fremdrift i hvert tak her da. Ja, skal vi få et gjennombrudd på snø her, Fredrik? Det er jo noen verdenscupplasser i spill her også. Ja, her er mye mulig, så det er, jeg synes Elena Riise Johnsen går meget bra. Det passer jo henne godt også av dette føret, men Tiril også tok seg fint videre. Og hva sier du om at du tok deg så greit videre, Tiril? Det er godt å kunne være med litt til, altså. Sorry, jeg har høy puls. Men det svarte bedre nå enn i prologen, og da tar jeg som et godt tegn. Hva er det du er mest spent på med dagen i dag? Jeg har egentlig kommet over det jeg var mest spent for, og det var prologen. Men det er hardt å gå sprint, altså. Det skjønner jeg kanskje når jeg ikke klarer å snakke. Lykke til videre. Takk. Ja, det er tøft å gå, spesielt de første sprintene for året. De kan sette seg bra i pustesystemet. Trygt videre i hvert fall. Og så skal vi ha det 4. heatet. Her står Mari Nordlunde, som tok medalje her under NM i fjor. Kvaløslitta har en ny toppløper på gang, en del av team
Elon Nord-Norge. Andrea Gulbrandsen, som vant prologen her for et år siden over 5 sekunder, og en del av rekrutteringslandslaget. Men det samme treningsmiljøet i nord. Maria Hartz melding fra Konnerud. Kjempet etter flere år. I semifinalen verdenscupen som best. Hedda Østberg Amundsen. Ikke en meget god prolog her, var rett og slett nest best. Og så er det fjorårets junior-VM-stjerne med 3 medaljer fra junior-VM i Planica, 2 individuelt og i stafett der. Da er det mye spennende løpere i ett og samme heat. Unge jenter som går fryktelig fort på ski allerede. Ja. Litt tidlig ute der. Verdenscupen har jo disse startportene. Det gjør at løperne er litt nervøse for å slå borti med staven. Her slipper de det, men det er lett å skli av gårde da. Ja, der får det gå. Kjempestart på Hedda Østberg Amundsen. Ønsker å ta styring på dette heatet, ser det ut til. Maria Hartz legger seg på siden. Jeg har en følelse at hun ønsker å bruke minst mulig krefter en stund, i hvert fall. Hedda Østberg Amundsen har gjort litt endringer i treningen sin, prioritert litt mer fart, fått inn litt flere hviledager og mer variasjon, og virker ikke ha vært dumt for sprintegenskapene i alle fall. Det var i hvert fall bra fart i prologen i dag, og ser jo også ut fra start i dag at fartsressursene er inne i rekkevidde. Ja, Hartz melding er jo en meget rask løper, men tar ikke tetene, men kommer da først i det andre sporet, har med seg Ingrid Andrea Gulbrandsen. Det er tett mellom løperne her. Maria litt på utsiden her, og må da sannsynligvis velge et av de sporene som ligger lengre til venstre. Får ikke idealsporet opp bakken. Det er det da Hedda som får. Anniken Sand i rygg på Hedda Østberg Amundsen på utsiden av Hartz melding. De trener jo i samme treningsmiljø. Så kommer Ingrid Andrea Gulbrandsen i voldsomme tak her. Hun er tidlig ute i diagonal. Litt for tidlig, spør du meg, men hun klarer jo da å skape en akselerasjon akkurat til det hun går over, og så mister hun sannsynligvis litt fart inn i siste del av bakken. Hedda Østberg Amundsen staker veldig langt der opp før hun skal over i diagonal her. Kjemper hardt nå Anniken Sand for å henge med. Hun klarer seg fint. Sarpsborg står godt over skien og ser kontrollert ut, men nå har Hedda bestemt seg. Litt samme taktikk som Ane valgte her. Setter fart utover den flata. Får nesten en luke der, altså virker utrolig sterk Hedda Østberg Amundsen, som har ligget og vaket til dette nivået rett under landslaget i ganske mange år. Vi har ventet på det kanskje virkelig store gjennombruddet som tvillingbror Harald har fått. Ser vi flere jentene sliter med svingen på litt stive bein. Synes det er vanskelig å finne riktig kurve for å skyte fart ut. Kjapt ut på utsiden her av Hedda Østberg Amundsen. Har gått for den løsningen, var ikke tvil om det. Se hvor smalt og fint hun går i fiskebein. Ser melding bak, må litt bredere. Det er utrolig effektiv gåing av Hedda her. Ja, og fest er bra. Det virker som hun er trygg. Stoler på skiene sine. Ingen problemer, og det strekker seg veldig ut her. Det er Stenersen oppe på tredje, som har en veldig god dag. Da har hun muligheten nå til egentlig å roe ganske greit ned. Hun har en solid ledelse. Trenger ikke å tråkke pedalen i bånd siste 100 meterne her. Nei, er rett og slett totalt overlegen i den viktigste fasen av denne løypa. Det siste minuttet, på toppen av de siste bakkene, så får vi gjerne utslagene, og hun utnyttet til suveren seier, altså. Og så må jeg si at selv om hun ikke går videre på tid, for Stenersen har for svak tid, så tror jeg trener Nils Magnus Bøen Grave bør være veldig fornøyd med sin elev som har gjort fremskritt. Jeg synes det var en solid kvartfinale fra Hedda Østberg Amundsen. Jan, hun gikk utrolig godt på ski, styrte feltet som hun ville, akselererte der det var nødvendig å akselerere, og hadde stor fart i kroppen opp siste bakken, synes jeg. Men igjen så kan vi jo stille spørsmålet, burde man vært mer taktisk, spart mer krefter? Vi vet jo at Skistad, som gjør det så bra internasjonalt, ofte går på den måten. Ja, jeg synes det er liten forskjell på gutte- og jentehit. Rent taktisk, det er flere av jentene som velger å ta til å bruke mye krefter hele veien, og så kan man si i løpet av en lang sprintdag, så er det ikke sikkert at det er optimalt hele veien. Flere av de beste gutta, spennende å se når de hitene drar i gang, er litt flinkere til å velge strategiske posisjoner fra start, og heller angripe på riktige steder i løypa.
Da det siste hitet da, fra Lyn, Brusven Jensen der, Anne Wilberg Rofstad. Skal bare si det at på 10 da, så det fortsatt Fosnes og Co. Fosnes og Quentin da, på 2.53 og 2.54, som ligger an til å gå videre på tid. Her står Nadine Fendrich, som den største trusselen fra utlandet i denne sprinten. Har vunnet verdenscupsprint her på Beitostølen tidligere. Mathilde Myhrvold da, som falt på rulleski og slo den skulderen delvis ut av ledd, og har gått 2 måneder uten å kunne bruke begge armene. Og oppsiktsvekkende god i prologen her. Så jeg spent på Harviken da, som det gått rykter om har gjort ordentlig framskritt under Carl Gunnar Skjønsfjell og Maiken Kaspersen falla i Team Elon Innland. Fin internasjonal smak på konkurransebildet også. Nadine Fendrich. Hun en lynrask sprinter på sitt beste, og tipper hun har ambisjoner her om å være med og slåss om de gjeveste plassene helt inn. Ja, oppe på siden av det norske, det Dyrholt som raskt ute da. Treningsvenninnen til Skistad. Hva sier treneren til Fendrich om ståa? Ja, det jo, Fendrich jo da på et privat lag sammen med sin bror Cyril. Det den gamle landslagstreneren fra Slovenia, altså Ivan Hudak, som treneren deres. Så de har ikke vært med landslaget på en eneste samling. Hopper inn i landslaget nå under sesongen og får da service under de, men skal følge privattrenerens opplegg gjennom hele sesongen. De har ligget og forberedt seg i Davos. Der også det lagt ut snø, 4,4 kilometers trasé, så hun har jo forberedt seg mye da på kunstene, men i mellomhøyde på rundt 1500 meter, så farten nok ikke helt på plass enda. Så det ikke bare i Norge diskusjonene går? Absolutt ikke. Det litt å ta tak i. Det ikke alle som enige med alle filosofier, og så dannes det litt lag utenfor landslag og så videre. Vi har sett i Sverige, vi har sett i Norge, og nå også i Sveits. Det bra her av Myhrvold. Det jo spennende å se at Mathilde såpass sterk. Hun var ikke den som har snakket høyest opp før dagens sprint, og litt i mente at det har vært en trøblete oppkjøring med denne skaden sin. Så har vært sterk i prologen i dag. Spennende å se om vi får ut det samme nå. Høyre siden da, som har vært problemet. Men veldig fint her. Beina sitter i hvert fall som de skal. Det var god gåing rundt svingen der. Slutter litt her, Fendrich. Fendrich har en staketeknikk som der stavene går litt vinklet utover. Det jo ikke spesielt effektivt. Man vil jo gjerne at de skal gå så mye rett ned i snøen som overhodet mulig. Så det den siste svingen her. Så flere av kvinnene sleit der i stad. Ulike kurver. Fendrich går på inneren der. Da blir hun også presset litt ut og mister litt fart akkurat i overgangen. Ser ut som Mathilde traff litt bedre. Ja, tidlig ut her. Skal løpe denne bakken. En glimrende 800 meter løper som ung Mathilde Myhrvold, som følges opp av Harviken her, som klarer seg vel så bra som Fendrich, som treffer ikke 100% i bakken her, Fendrich. Synes teknikken til Mathilde opp her sitter som den skal. Det der står fint over hofta, stille og rolig med overkroppen, jobber med beina. Ja, jobber intenst her, Fendrich. Det virker som hun nesten tar det på viljen her. Kommer opp igjen, men det blir jevnt her. Her kan det bli veldig jevnt om andreplassen. Det virker som hun har kontroll der fremme. Mathilde Myhrvold en god spurter. Så kommer Fendrich fram. De må under 2.54. Det går ikke. Det blir bare 2 kvinner videre fra dette siste kvartfinalehitet. Det blir Myhrvold, og det blir Fendrich. Og Dyrholt viser at det trenes bra i Team Konnerud også. Det den som trenes mest med Kristine Stavås Skistad. Blir nummer 3 her, men det holder ikke. Tiden ikke god nok. Det ble gått fryktelig fort da i de 2 foregående hitene. Det bare de 2 beste som går videre herfra. Ja, Fosnes, Kristin Auskullen Fosnes og Lena Quentin videre på tid. Hva sier du om kvinnen som vinner her, Fredrik? Nei, det var et heat med ganske mye lengre løpstid, 2.58, så jeg synes ikke det var en sånn meget imponerende det vi så underveis her, men Myhrvold har jo kontroll på løpet, og så synes jeg jo Nadine Fendrich langt fra det vi har sett henne tidligere. Gratulerer med kvartseieren her, Mathilde. Takk. Vi vet du har slitt med skade, men det så bra ut. Hvordan kjentes det? Ja,
Prologen synes jeg kjentes veldig fin. Nå følte jeg at jeg jobber litt mer for det. Så ja, men grei svar. Hvor preget du av det du har slitt med? Nei, jeg tenker ikke så mye på det nå lenger. Men jeg hadde jo liksom trodd jeg skulle trenge noen helger før jeg kjente at liksom sprintfarten var tilbake, for det liksom det jeg har fått gjort minst, kanskje. Men ja, jeg håper jo at jeg skal ta noen steg videre. Så har vi det første herrerittet. Jan Stølben med en 8-9 kvartfinaler i verdenscupen bak seg. Beste tyskeren som her. Jørgen Kjølberg da, eneste herre på Team Elon Innlandet. Matcher litt med andre herreløper innimellom. Amund August Korseth har fått perfekte forhold for sin del her. En meget god sprinter. Favoritt selvfølgelig Johannes Høsflot Klæbo, som vant prologen. Og for tøff konkurranse her, altså. Taugbøl som tok bronsen i klassisk sprint i VM i 21. Står side om side. De er nå landslagskompiser. Så er det Zach Ketterson som kom seg litt opp og fram i fjor. De amerikanske herrene er jo på gang. Fikk jo til med en verdenscupseier ved Gus Schumacher på hjemmebane i USA forrige sesong. Hvilken taktikk går Johannes Klæbo for nå? Det gjenstår å se, men det ser vi ganske tidlig. Han legger seg stille og rolig bakerst i feltet. Ønsker å bruke minst mulig krefter. Han har sett for seg hvordan han skal ta kontroll på denne kvartfinalen avslutningsvis. Ja, han var reelt spent på forhånd her, hvordan det skulle svare i sprint. Har trent så mye i høyden på kontrollert intensitet. Det er ukesvis siden han har touchet den kraften han må bruke her, men det virket jo bra i prologen. Fordelen med måten han gjør det på nå, at han ligger og kjenner på at dette her går ordentlig sterkt for han. Det er mye lettere å ligge bak enn der og ligge og taue dette feltet, og vil jo til hver tid kjenne at jeg kan tråkke mer på gassen hvis jeg har lyst. Jeg kan manøvrere meg enkelt og greit hvis jeg har lyst, og det er hans fordel. Han er bedre enn alle andre på det. Ja, ut av den siste svingen, Fredrik, og opp den siste bakken skal jo han ha egenskapene som skal til. Ja, det er ingen tvil, men det er også en risiko å legge seg bakerst i feltet. Det kan fort skje uheld her, men han har den egenskapen som vi ser her nå. Han kan bare stikke fra i ytterste spor. Oi. 3, 4, 5, 6, 7, 10 stavtak, så er han plutselig på høyde med de foran, men han får en veldig lang sving her oppe hvis han ikke får kastet seg inn. Tipper han ønsker å gå da kan gå en lang yttersving også rundt på flata, og akselerere videre og få best posisjon inn i siste utforkjøring. Men det var svagt av Taugbøl mot toppen der, flere glipptak og stresser i stakingen på toppen her. Det var ikke bra. Amund Korseth som setter seg i hockey først inn mot siste bakke. Er det en som kan dra med seg farten selv fra inneren her, så er det Klæbo. Det er akkurat det han gjør også. Ja, flere andre er langt ute, slipper seg langt ut, men får med farten. Nå er først inne i bakken av Klæbo. Skal vi se om Taugbøl kan slå tilbake. Det er så effektivt hvordan han klarer å avansere disse feltene. Ja, Taugbøl er nærmest forhåndsuttatt til World-cupen neste uke, men virker ikke 100% her. Det er en Johannes Høsflot Klæbo som går med kontroll opp den siste bakken. Han trenger ikke å gjøre med. Han tar ikke i mer enn 80%, ser det ut til her. Han går kontrollert opp. Han får med seg da med Korseth. Taugbøl er ikke å se, altså. Han er ille ute, Taugbøl. Det er ikke bra. Lengst bak. Håvard der da. Han sliter motbakke, eller har han dårlig feste, eller er ikke formen 100%. Klæbo, han leker seg til semifinale. Kommer seg Korseth, og Kjølberg må håpe på tid. Det ble gått OK fort der, men jeg hadde ikke følt meg trygg. Stølben 4 da. Og Taugbøl sist. Det var overraskende. Jeg hører med Håvard kanskje hva som skjedde underveis. Han skal på papiret avansere fra denne kvartfinalen. Ja. Ida, får se om hun får stoppe Taugbøl. Her er resultatene da. Klæbo og Korseth videre. Men vi har en VM-medaljør i denne øvelsen ute allerede før semifinalen. Det var litt rotete bare. Jeg fikk liksom ikke noe flyt i danskebakken der, og
blir gående litt sånn stressende. Og i siste bakken nå så det dårlig, rett og slett. Så det rusten og uvant. Det var det føltes ut som. Hvor irriterende det da? Nei, det jo dritirriterende. Det ikke det her jeg har trent for gjennom året, så det fortsatt tidlig. Det første rennet for sesongen, og jeg hadde litt følelsen på at det kunne gå ganske greit, eller dårlig i dag. Og jeg fikk i hvert fall rett med en av de to, i hvert fall. Ja, kan nok være glad for at han har den landslagsplassen, og at han nok å finne i uttaket i Ruka uansett. Remy Boda skal ut og gå mot nordmenn her. Lars Agnar Hjelmeset har gått veldig fort på Beitostølen tidligere. Har jo trent her hele livet. Familien har hatt hytte her. Fortsatt på rekruttlandslaget. Jules Chapala tok bronse i forrige VM i denne øvelsen altså. Og så en av tvillingene Holmbo, Alexander Elde Holmbo. Enormt imponerende prolog med å bli nummer 4 der. Even Northug kanskje litt på plussiden i prologen her med en 7. plass. Det tyder på at han kan bli farlig. Theo Joly, kanskje 4., 5., 6. beste sprinter Frankrike har. Hvilken taktikk går Even Northug for? Gjør han på samme måte som Johannes, legger seg bak, eller ønsker han å ta styringen på dette hitet? Northug fanklubb har møtt opp. Håpet nok å se Petter her, men han har vondt i ryggen. Skulle teste en økt i dag før han meldte seg av søndag, eventuelt. Så det var et lite håp i går kveld om at han skulle rekke å gå skøyterennet her på søndag. Petter Northug. Det går sikkert for fullt her. Nei, det ser ikke ut som noen av gutta egentlig har lyst til å ta tet med den første utforkjøringen. Jeg regner med at det koster en del mer krefter å ligge i front her enn det gjør å ligge bak. Likevel så det da Lars Agnar og Even som havner i tett uten å sannsynligvis bruke for mye krefter. Kjører her Lars Agnar. Han har gått enormt med kilometer her oppe. Og med i familiens ære, dette programmet sammen med sin far Oddbjørn, verdensmesteren på 5 mil fra 2007. Søsteren, lillesøsteren, skal gå her i morgen også. Har teten her. Bor i Trondheim nå. Får vi se Even. Fint på innsiden. Det en ideell posisjon for Even det her. Ja, fikk jo den billig også. Even går, det ser ut som han går så kontrollert. Lars Agnar ser litt mer stresset ut. Even treffer enda renere i takene sine og ligger enda penere på. Lars Agnar ser litt stresset ut. Viktig sesong for Even Northug. Et VM på hjemmebane. Det ville vært fantastisk for han å gjøre suksess der. De andre brødrene gikk jo VM-finalen i 2015 da Thomas var med Petter i den finalen som Petter vant. Ressursene til Even Northug store. Det ser jo nesten ikke ut som han tar i. Likevel så flytter det seg ekstremt fort da. Han hadde litt ryggproblemer i august, men han har fått det under kontroll. Det har gått bra de siste ukene inn mot sesongen her. Kjører tøft inn her. Da går han i det innerste spor, kan holde seg spor, men han kan også hoppe greit ut der. Da har han valget. Kjører voldsomt her da. Holmbo, se på farten til Alexander Elde Holmbo. Ja, her viser han klasse rett og slett. Virker enormt rapp i dag, Holmbo. To vidt forskjellige teknikker opp den siste bakken på Even Northug og Holmbo. Det en løper på skien, den andre ser ut som Frode stille opp der. Han ble litt stresset av Even Northug også. Hvor fort Elde Holmbo kom gjennom den svingen. Så har han en franskmann på baksiden, må passe seg litt, men det spurtsterk Even Northug. Nærmer seg Holmbo, skal holde franskmann unna vel. Ja, det jevnt der. Var det Holmbo som ble 3? Her må vi se reprise både 1, 2 og 3 ganger, tror jeg. Det var vel Even Northug som hadde noen centimeter før de to andre, eller? Jeg har følt meg tryggest på det. Ja, det var få centimeter i tilfelle. Mannen i midten vel først over streken. Så det vel Chapala som nummer 3. Virker ikke trygge selv heller, gutta her. De har jo ofte en bra feeling, de som involvert i disse kampene. Tiden øver litt bedre enn forrige gang hit. Hva sier du, Fredrik? Nei, vi ser en sterk Holmbo som går, som Martin sier, litt sånn løper på skia utenfor sporene, mens Northug ligger frempå i sporet, men hvordan det endte, hvem kom videre? Det Chapala som ute? Satt vel litt med følelsen av det, og der kommer det opp. Even Northug får seieren foran Holmbo. Chapala
Han får 100-del for dårlig tid. Northug får seieren, men du måtte jobbe litt for det her, Even. Ja, jeg trodde faktisk vi var 2 stykker som hadde kontroll, så kom Chapa, så da måtte jeg slå om litt på slutten her. Holmbo kom ganske raskt i bakken her også. Han gjorde det, så ja, det bruker å være 2 som skiller seg ut, men her kommer en tredje mann. Men Chapa god, så det ikke overraskende. Hvordan ser du på semien nå? Ja, det blir spennende. Og tidene er gode nok da for Chapa til at han inne på tid foreløpig, sammen med Jørgen Kjølberg fra det første heatet når vi skal i gang med det tredje. Aron Åkre Rystad, en meget spennende mann. Var i NM-finalen her forrige vinter. Richard Scho, sammenlagt vinner i sprintcupen i verdenscupen i 21-22. Det er ikke så mange som har slått svensker og nordmenn der. Også dette store talentet da, førsteårsjener Ropstad Vike, som tok NM-bronse for noen måneder siden i den samme løypa. Mats William Jensen tilhører dette beitet også, blant de 10 beste klassesprinterne i Norge. Og der er nivået jevnt. Simons, han får spille en outsider-rolle her. Ja, vi er nå voldsomt spent på Oskar Vike. Vi har sett han gjennom sommeren, sett hva han er kapabel til på rulleski, hvilken fart han er i stand til å få opp. Gutten er ung. Beholde roen, gå teknisk på ski, få kraftene i snøen. Det er kanskje den første ordentlig store kvartfinalen han står i. Ja, hvor rå er ekstremegenskapene, og hvor god er utholdenhetene, slik at han får utnyttet dem? Det er jo 2 spørsmål vi har her. Han er i hvert fall rask. Det er ikke mange som slår Oskar Ropstad Vike på en sånn ren spurt. Så det er nok den utholdende kapasiteten som er begrensningen foreløpig. Men det er jo mulig å trene opp. Aron Åkre Rystad også har jo god erfaring fra denne løypa her. Vært i nasjonale finaler et par ganger. Alltid hatt sprint som en liten forse. Jeg synes Mats William Jensen tar starten ganske greit og kontrollert der, uten å se som han stresser for mye med det. Får sannsynligvis da innersporet. Han velger faktisk spor nummer 2 fra høyre. Ja, en sånn sprinter som er jevnt god, Mats William Jensen. Jeg er spent på hvor bra han takler den siste bakken i dag. Får muligheten til å parere både til høyre og venstre, velger å gå over til det innerste sporet. Det skal vike seg etter. Ja, side om side opp mot toppen her. Det stakes langt opp i bakken, så kommer Scho. Klarer seg fint i diagonal her. Han har jo utviklet ganske god utholdenhet med årene, Scho. Og jeg skulle ikke tatt et tak til her, utnytter den svingen til det fulle Scho. Det er jo lov til å ta retningsendrende tak fram til det der markeringen ut og inn av sving. Der utnytter franskmann det. Og ja, nå skal det avgjøres. Inn i siste bakke. Hva har Oskar Vike å bidra med opp her? Ja, nummer 6 da. Oskar Ropstad Vike mot Mats William Jensen med nummer 5. Og franskmannen skal jo passe bra til akkurat dette da. Man blir hengende litt etter. Går på hver sin side, de 2 nordmennene. Det er ganske jevnt opp bakken her. Går ganske likt på ski, de 2 gutta. Hvem får med seg størst fart utover flata? Hvem kommer inn i siste sving? Hvem er først inn på oppløpet? Da er den yngste som er fremme. Ropstad Vike, han skal være vond å hente inn på et oppløp. Viser at han har timet kreftene ganske bra i denne kvartfinalen. Og de 2 har full kontroll på avansementet her. Ropstad Vike lever litt opp til hypen i denne kvartfinalen og vinner foran Mats William Jensen. Morsomt å se. Jeg synes Mats William Jensen også så sterk ut på oppløpet der. Gikk og så på storskjermen for å kontrollere om han måtte ta i mer. Og Scho slått ut, altså. Mannen som har vunnet verdenscupen sammenlagt i sprint. Ikke god nok for semifinale under den nasjonale åpningen i Norge. Ja, det sier mye av 2 unggutter. Litt skuffet over Rystad her også. Pleier å ha mer å komme med på Beitostølen. Det gikk ganske jevnt opp her, men akkurat over toppen så er det yngstemann som er best. Det er også mulighet til å delta på Jettekonken. Det er
Det bare å laste ned og bli med og gjette. Det premier. Det kåres en vinner i slutten av hver dag, og en tilfeldig spiller får også premie. Endre, som ligger i toppen av denne lista forløp. Vi er klar for det nest siste kvartfinale-hittet. Nejc der, ganske ukjent slovener, har tatt seg videre her. Og så Simen Myhre klar. Og Astøl har jo vært i verdenscupen for Norge i sprint. Harald Østberg Amundsen, fjorårets verdenscupvinner sammenlagt etter en tøff kamp mot Klæbo. Nest best i en klassisk prolog. Da har han tatt steg som langrennsløper. Sivert Vik har dette som spesialitet, klassisk sprint. Så har vi Christian Kollerud fra Konnerud innerst her. Det spennende å se Harald Østberg Amundsen være kapabel til å gå såpass fort på en så kort klassisk sprint. Ryktes han har tatt nye steg denne vinteren her, og det vel det vi ser litt antydninger til. Bra start av Kollerud. Lynrask Konnerud-løperen. Moren heter Martine Munthe Kaas, som sikkert kjent for noen. Der viste han litt egenskaper. Christian Kollerud, han trener jo en del sammen med Stavås Skistad. De pares litt opp i treningsøktene, og han har da litt vassere fart enn Kristine, mens Kristine har den erfaringen som hun kan dele med han, så det en fin måte og med en fin metode å jobbe med trening, også blanding altså kvinner og menn. Startegenskapene kan være viktig i noen typer løper. I Monio forrige uke med den finske åpningen så var det sånn at på den første bakketoppen, da var det bare ett spor som gikk, så... Ja, stavbrekk. Oi. Det må nesten skje nå. Ja, Simen Myhre. Ja, det han gir opp. Får ikke med seg farten ned her, og det står ikke noen mann med stav i bånd her, da blir dette vanskelig. Det så fort, altså, at det ryker en stav. Det har vært lite uhell så langt i dag, men det kjedelig for Simen dette. Hadde et par uhell i prologen for dere som har kommet til, blant annet Emil Iversen brakk en stav, og der gikk han aldri videre. Bra trøkk på Harald Østberg Amundsen i front her. Ja, det helt vanvittig å få Sivert Vik på innsida av seg. Klarer han å holde tetten opp hele bakken? Det gjør han. Fantastisk på ski rundt den siste, rundt svingen der da. Accelererer utover flata. Det her rå gåing, gutter. Det ser ut som han kan gå alt han kan allerede her, og da jo spørsmålet, holder han også den siste bakken? Han i så rå form at han kan beinfly 2 bakker på rad på det viset der? Se på avstanden han klarer å skape bakover. Vi har ikke sett det så langt i dag. Nei, det tydelig her at han i helt rå form. Oi, sloveneren på vei ut av løypenettet, men henter seg inn. Det jo ikke noe smågutt i klassisk sprint Harald går fra her heller. Det Sivert Vikasa som ligger i andre posisjon, og som så vidt klarer å henge med. Jo da, men han kjenner nok litt. Det kan hende han var litt for offensiv tidlig der. Jeg tror Syra kom på ganske til, for Sivert Vik henger da med opp her. Men de to overlegne. Det blir de to som går videre. Men det koster å gå 2 bakker på den måten der, altså. Ja, Harald, nå har du også råd til å roe ned litt, for nå har du ca. 40 meter ned til nummer 3. Ja. Håper du ser litt opp på skjermen og tenker at det står ikke om 100-deler her. Det gjør den ikke. Du har et halvt oppløp, Harald Østberg Amundsen, men det mulig at han rett og slett tenker at dette her trening. Hvis jeg skal gå videre i verdenscup i kvartfinalen, så må jeg regne med å gå alt jeg kan, og da gjør jeg det her også. Ja, se på tiden. Han går fort. Ja, det var voldsomt. Kollerud vel faktisk inne på tid foreløpig. Dagens raskeste kvartfinale. Ja, med liten margin så Kollerud videre sammen med Chapa på tid til nå. Det var det trøkk over. Morsomt å se Harald. Det her han gikk fort i fjor. Det her kantesprang. 1 og 2 i verdenscupen i fjor, som 1 og 2 i prologen her. Det kan bli en ny sesong med fight, det her. Ja, kanskje han så god at han kan gå sprint i VM. Jeg tror vi skal begynne å tenke tanken. Kanskje det det han sikter seg på. De lar seg imponere av deg i sprint, disse i boksen, Harald. Hva sier du selv? Nei, det bra. Det kort løype. Jeg var veldig spent, så det gøy å se at jeg har trøkk på 2,5 min også, så nå ble det kanskje litt voldsomt bruk av krefter her, men jeg får en kanonøkt, og ja, godt å komme seg til CV. Kan bli finale, det her. Ja, må gå for det. Han bør jo ikke bli dårligere utover dagen. Han har jo enorm kapasitet.
Absolutt, man nevner jo selv at han kjente nok det var ikke helt laktatfritt over den siste kuren her, og kjente nok etter målgang at han hadde tatt i kanskje måtte ikke vinne med 40 meter her, men som han sier, han får en god treningsøkt. Ja, det er klart, det er ikke sikkert han går til like tidlig neste gang. Det får vi bare vente og se på. Et kvartfinalehit igjen for herrene, og blant annet Erik Valnes og Paul Golberg er på plass. De får tøff konkurranse. Paul Golberg klarte seg med et nødskrik, altså. Det var bare noen tideler på innsiden av det han trengte i prologen. Håbrekke, godt verdenscup for Norge i sprint. Harald Astrup Arnesen var veldig nære medalje her under NM i fjor. Også han har jo gått verdenscup ved flere anledninger. Erik Valnes på en god dag så er han verdens nest beste sprinter i klassisk. Luka Shanova, 4 verdenscupseiere i skøyting, vært på pallen, blant annet i Drammen, også i klassisk. Så vi Even Solheim Mikkelsen som yppet seg litt her under NM i fjor, han også. Hvor lang tid bruker Paul Golberg på forrige gang dieselmotoren? Det gjenstår å se, men at han tar noe tet her, det har jeg ikke noe tro på. Nei, han vet han har dårlig tid. Han mislinker nok lengden på løypa. Litt Paul Golberg som er verdensmester på 5 mil. Den spurten han hadde til 5 mil her, tror jeg nesten hadde holdt i dagens sprint. Sannsynligvis. Man legger seg kontrollert bakerst og har tidvis i noen av disse heatene de siste årene også sluppet en del meter før han har tatt innpå mot slutten av heatet, og det er litt det samme som han gjør her. Litt vanskelig egentlig å forstå hvorfor han gjør det nøyaktig på denne måten, for han har jo mer fart i kroppen enn dette, men allerede nå så er det liksom 3 meter opp til han foran. Ja, da har han jo ikke de samme egenskaper som Klæbo. Han kan jo ta 5 eller 10 stavtak, så er han forbi hele feltet. Det kan ikke Paul Golberg, altså han slipper jo nesten feltet her. Det har skjedd noen ganger dette, og jeg er helt sikker på at Paul kommer til å klatre oppover mot slutten her, men hvorfor han gjør det på denne måten er jeg usikker på. Kvartfinalen er litt bøygen for Golberg nå. Han har utholdenheten til å hevde seg utover dagen. Kommer han fram i tide. Valnes, han kjører jo bare fra front. Har fått 2 konkurranser forrige helg. Og virker å være bra i gang med sesongen. Er bedre balanse nå enn han har vært tidligere. Han har lært litt å kjenne kroppen og kjenne, og vet når han må roe ned litt når han er på kanten. Paul får dårlig tid, for nå har Valnes satt opp et bra trøkk opp bakken her. Ja, men de ypper seg, altså. De kommer her. Det er Mikkelsen som overtar ledelsen. Håbrekke også. I ferd med å pakke inn Valnes i den gule trøya. Den gule lua, skal jeg si. Gul trøye får vente en uke med. Mister noen meter der, Erik. Han klarer ikke å henge helt med. Han er ikke helt på baksida, får faktisk helt på innsida av seg også. Han er jo av de råeste denne type bakker når han er i form, Valnes. Det har vi sett i Roka, hvor han har yppet seg mot Klæbo ved flere anledninger. Nå må han gå litt slalom før han finner sporet sitt. Så nå er det viktig å komme ned på snøen med en gang og få den skia til å sitte, og det går ganske fort for Erik nå. Ja, forbi Arnesen på innsiden, forbi Mikkelsen, og plutselig er han oppe i tet igjen. Det var imponerende det han gjorde der. Forserte mellom og rundt, og likevel er i tet. Ja, voldsomt med krefter på lager. Taklet også det der, men de er i hæla på han, så han kan ikke slappe av ennå. Nesten borte hverandre. Det er Mikkelsen og Astrup Arnesen som kjemper intenst, både med tanke på tid og å bli nummer 2 her. Det er Mikkelsen som har et lite forsprang i duellen bak der. Roer ned da det godeste Valnes og tar det avansementet foran Mikkelsen. Og så er Arnesen med på tid. Jeg tipper Erik er litt forbannet på seg selv på noen taktiske manøvrer der som han ønsker å rette på frem til semifinalen. Ellers så var de siste 300 meterne her eminente. Arnesen og Chapa videre. Da har vi bronsevinneren fra forrige VM videre på tid. Hva sier du om dette, Erik? Ja, det var bra det kom noen raketter der. Det gjorde det, men det var bra kontroll til slutt. Hvordan ser du for deg neste? Harald, som skal gå fort, tenker jeg, i semien, så ja, det var fryktelig lav odds for det, så prøv å lime meg bak på han da. Oversikt over Harald Østberg Amundsens form bedre enn før, for nå har jo
Det som var allround-landslaget, distanselandslaget og sprintlandslaget, trent sammen da, for første gang inn mot sesong på samtlige samlinger. Ja, jeg pratet litt med Valnes i sommer. Han var fryktelig imponert over det nivået Harald Østberg Amundsen hadde klart å etablere også i sprint. Og han omtalt som maskinen nå på dette laget. Og det ser ut som han lever opp til det navnet i dag. Første semifinale for kvinner da. Julie Myhre så bra ut i sin kvartfinale, men får tøff konkurranse her. Spesielt av Ane Appelquist Stenseth, som har sett uovervinnelig ut så langt. Jeg har sagt det før, det i semifinale og i finale, men av og til viser svakhet. Skal vi se da, av Lotta Udnes Weng, Bakkemo Myhre og Quentin kan klare her. Del startåske jenter her. Hva velger Ane å gjøre nå? Går hun for å ta teten igjen, eller velger hun å spare litt mer på kreftene? Åpner offensivt i hvert fall. Ja, tar de første 20 meterne lett. Elena Riise Johnsen som nærmest å matche henne på fart. De to tar kommandoen. Så Udnes Weng på bakskinnet til Ane Appelquist Stenseth. Det tipper jeg hun hadde siktet seg inn mot på forhånd. Sier seg kanskje litt selv at det det som målet å være med Ane så lenge som mulig her, og eventuelt angripe avslutningsvis. 100% i balanse da Ane Appelquist Stenseth de siste par årene. Hun har jo kapasiteten, rask nok. Teknisk så hun i hvert fall i veldig god balanse akkurat for øyeblikket. Står veldig høyt og fint med hele kroppen sin, får trykket rett ned i stavene, står imot, får et kraftfullt stem da, i mageregionen i det hun setter ned i stavene. Ellers er nesten i to til feltet allerede, men Julie Myhre kjører vel den svingen så bra at hun skal komme opp igjen. Opp til Udnes Weng. Må henge litt her, Julie Myhre. Det Bakkemo. Kommer også opp bak Julie Myhre der. Det brukes mye krefter her. Gås hardt fra start. Det jo også bra med tanke på å gå videre på tid da. Og så her de to beste videre til finale. I tillegg til 2 tider så gås det fort der, så kan 4 av disse være i finalen. Bra trekk, litt side om side, litt stille for stormen. Skal Ane akselerere nok en gang utover flata her, bruker stakekapasiteten sin. Ja, det gjør hun. Ja. Legger trøkk i stavene. Ordentlig, og da strekker det seg ut. Elena Riise Johnsen på 3. plass. Der går alt hun kan for å henge med, og klarer det så vidt. Resten blåst av. Feltet rakner i 2. Det 3 jenter som ligger sammen. Ja, har også så mye kraft når hun hiver seg på stavene der. Får med så mye fart utfor her. Og så det fall! Og så faller også Elena Riise Johnsen, Udnes Weng og Elena Riise Johnsen ut i geografien med Askeløperen. Ja, det så litt dramatisk ut det der. Håper det gikk bra. Der det ikke mye snø akkurat nede i den skråningen hun falt. Ja, hjelp å få der heldigvis der nede. Og Stenseth. Ikke maksimal fart mot toppen her, og de nærmer seg. Får håpe at det litt kontrollert. Nå glipper hun litt. Ja da, hun rakner litt teknisk mot toppen av bakken her og gir Julie Myhre en mulighet til å komme opp på baksida faktisk. Ja, så spørsmålet om det hun ville gå rolig der, og at det da ikke sitter. Ja, hva var disponeringen her? For nå det jo helt jevnt i på oppløpet. Ja, men så det staking da. Ganske rask staking inn, og med den luka der så holder det selvfølgelig, men viste litt svakhet der. Før finalen så får vi se hvor kalkulert det Julie Myhre har 2. plassen, men blir utfordret her på de siste meterne. Men holder unna Julie Myhre. Der tidligere landslagsvinnerne Stenseth og Myhre til finalen. Hedda Bakkemo. God her igjen. Den norske mesteren fra forrige sesong. Quentin blir langt bak. Men Bakkemo har en god mulighet på tid da, men det ble jo en dramatisk finale. Det var en vanskelig sving dette, Fredrik. Ja. Og skal de gjøre opp seg imellom? Det er godt å se det på beina. Det har i hvert fall ikke blitt noen skader ut av dette. Det ingen skader som flyr den bakken på den måten. Altså, det trøkk i det her. Ja da, de har tenkt å få til en finish. Ja, det sprekker litt nå, Elena Riise Johnsen, mens Udnes Weng har nesten bedre fart over toppen her enn vinneren Ane Appelquist Stenseth hadde. Hun tok seg pause i bånd da. Ja, hun føler seg litt skyldig at Elena Riise Johnsen måtte velge yttersiden av løypa der. Hun lå i veien, det var ikke mulig å hoppe over, tror jeg. For litt ekstra trening da, så hjelper det også å holde tidsskjema, så det takker vi for. Ja, det synd det der.
gjerne sett at Udnes Weng kunne lagt litt press på Stenseth opp den bakken. Ja, for det tror jeg hun kunne gjort. Det så ut som Ane midtveis i den bakken begynte å bomme litt grann på frasparkene. Mistet litt fart. Lot de andre komme opp på baksida. Har en god finish, men likevel så gjør litt tendens til det vi kanskje har sett før. Nysgjerrig på hvordan hun står finalen. Ja, får se om det faller prise også. Ja, vi må rett og slett høre først hvordan det går. Det går fint. Jeg tror kanskje det gikk litt verre med skia med meg. For det så litt dramatisk ut da du kjente ut i tingene her. Det gjorde det nok, så det føltes litt dramatisk. Men det går fint for meg. Jeg føler meg helt fin. Men det ble jo ikke noe mulighet til å hevde seg i denne finalen da. Nei, det er jo alltid kjedelig, men ja, jeg følte det var litt uflaks i dag. Jeg følte meg sterk, men sånn er det. Vi får med oss Weng her også. Hva var det som skjedde? Nei, jeg vet ikke. Jeg stuper på magen da. Med treffer et eller annet eller noe, jeg vet ikke. Det bare ligger der, så det er jo vanskelig å si, men kjedelig måte å ryke ut på. Og så var det kjedelig å se at Elena kjørte rett ut da. Så ja, vi fikk spurta opp siste bakken der og kjent litt på det, men en dårlig sesongstart. Ja, for Udnes Weng så er det sånn at hun er på landslaget, kan fort skjønnes inn på en verdenscupplass. For Elena Riise Johnsen så er det her krise. Hvis hun følte seg sterk, så er hun fort ute av verdenscuptroppen kunne vært i. Synes hun tok det der med godt mot. Jeg tipper jeg hadde vært mer forbanna. Ja, noen som skjerper seg de minuttene de er på TV, og så blir de forbanna etterpå. Det er faktisk en løsning. Her er det andre hit da, og det er Hedda Østberg Amundsen med nummer 2 og Hart Smelling med nummer 9 som tar teten. De har med seg Mathilde Myhrvold med nummer 3, Tiril Udnes Weng nummer 5 og Kristin Auskulen Fosnes med nummer 16 som snekker seg videre til denne semifinalen på tid. Dette er et skikkelig tøft hit. Her er det 6 jenter som alle er kapable til å gå videre. Jeg er spent på om Hedda Østberg Amundsen kan fortsette å gå på den måten hun har gått. Skal vi få begge søsknene opp på øverste nivå i verden i år? Det hadde vært spennende. Så har vi et lite glimt av hva som er fordel med å ligge bak i partier av løypa som dette. Du har muligheten til å reise deg opp litt tidligere, stå på strake bein, få litt avlastning i muskulaturen. Ser her at Tiril får muligheten til å reise seg litt før. Bare det bitte lille få sekundene du har mulighet til det vil kunne gi mer overskudd inn i bakkene. Som løper, Martin, får du med deg det fallet i forrige hit, og har det noe å si når de snart nærmer seg samme sving? Ja, når det er så kort tid mellom hitene, så er det sjelden man får med seg dem. Hvis det er spesielle punkter i løypa, hvis det er is på innsiden og så videre, så får du gjerne beskjed fra trenerteamet om at forsøk å unngå den isen som ligger helt innerst, der det blir skrenset bort snø, og så prøver man å velge en annen kurve. Men så vil det potensielt kunne være is andre steder også. Det som kanskje har skjedd nå, at det har vært en stein eller et eller annet i løypa som har gjort at Lotta gikk på trynet. Det vet vi ikke. Nå drar det seg opp mot siste svingen før flata. Ja, viser Fosnes litt av den kapasiteten hun har vist på trening. Selv Johaug skrøt av Fosnes etter å ha vært på sin første landslagssamling i år. Han går inn i køen igjen. Det er Hedda Østberg Amundsen da, som er aggressiv. Voldsomt trøkk her også, litt på samme måte som Anne Appelqvist. Legger trykk i stavene på den flata. Få meter altså. Mens Mathilde Myhrvold er helt på halen, er ikke i nærheten av det vi så i kvartfinale og prolog. Fenrik Kjå er kjørt delvis av, med mindre du har en voldsom avslutning opp bakken. Ja, Fosnes da, litt mer kapasitetsløper mot to litt mer sprintertyper da, inn i denne siste bakken. Det er allroundere da for Udnes Weng og Østberg Amundsen. Flere og flere velger nå utsiden av sporene. Det er blitt løst i. Få skia til å sitte litt bedre, med litt vinkel på skiene enn å gå i sporet. Har nok blitt løst også. Det kjøres tøft i front. Østberg Amundsen og Udnes Weng ganske like opp denne bakken. Hvem er først gjennom innerste svingen? Har fordel av inneren der av Udnes Weng. Maria Hartmelding har havnet litt i døden sammen med Nadine Fenrik. Synes jo Fosnes virkelig klarer seg bra her i en sprint. Det blir spennende å se henne på distanse i helgen. Udnes Weng med denne ledelsen foran Hedda Østberg Amundsen. Og så skal vi vel ha i hvert fall 3 videre her. Det er det ingen tvil om. Så Fosnes går seg hele veien til finalen på tid. Tiril Udnes Weng og så Hedda Østberg Amundsen direkte. Fenrich da, 2.59. Det holder ikke. Det blir Hedda Bakkemo og Kristin Auskulen Fosnes som tar seg til finalen på tid.
tipper jeg gode svar for Tirhild. Jeg tror hun har vært nysgjerrig på å stå av, og kjenner på at kroppen svarer faktisk ganske bra. Kanskje til og med litt bedre enn hun hadde sett for seg. For en dag for familien Østberg Amundsen så langt, Hedda? Ja, det er gøy. Det er en liten intern konkurranse der, så jeg håper jeg kan ta Harald litt, og så ikke alltid han bare stjerna i familien. Så ja, jeg må i dag egentlig prøve å slå han. Er det konkurransen går ut på? Ja, det gjør det. Selvfølgelig måtte han bli nummer 2 i prologen i Gävle, så ja, jeg må i hvert fall ta han til slutt. Du er jo litt opptatt selv her. Hvor mye får du med deg det han driver med? Nei, jeg følger noe med. Jeg så han gikk videre gikk fort i karten, så jeg heier på han da. Jeg gjør det. Men jeg håper jeg slår han litt grann i dag. Ja, det er bra. Utøverne selv også avslører at det er litt opptatt av dette. Dette med konkurranse mellom søsken, det kan du litt om, Fredrik. Ja, det er en drivkraft. Men begge Østberg Amundsen har jo imponert stort så langt, synes jeg, i sprinten i dag. Så de står vel frem som favoritter, i hvert fall ja, til å være topp 3. Ja, der vet du, har vi lyd også. De er gode på å konkurrere, men det er det jo mange der hjemme som også er, for vi har jo bedt dere være med å gjette på denne gjettekonken i dag. Og nå har vi et nytt spørsmål her, Fredrik. Vinner Even Northug sitt semifinale hit? Der er det favør nei, foreløpig. Ja, det er jo nesten 50-50 nærmer seg, men det står på nei her. Jeg ville kanskje tippa på Klæbo, jeg da. Så der vil jeg dette på nei, jeg også. Du hadde også falt på nei. Han møter knallsterk motstand. Det er snart klart for semifinale. Klæbo-Northug. Ikke den Northug kanskje mange hadde håpet på å se her i dag, men det kan bli et bra oppgjør med de to også. Ja, absolutt. Så dette er løpere som kan være helt i toppen når det kommer til et VM også. Så nei, det blir en bra duell. Og så er det sånn at du kan høre på tipset ditt, Fredrik, og skynde deg inn på etterkonken, for det er ikke for sent hvis du ikke har startet ennå. Det er bare å logge deg inn og følge de forklaringene som kommer der, fordi dagen er lang, og du kan fortsatt være med, og så plukke ut en tilfeldig vinner også. Så her er det ingenting som er kjørt, hverken for de som skal ut og gå semifinaler, eller for dere der hjemme. Her kan alt skje. Det så vi i den ene semifinalen her, hvor ut i geografien. Spente karer som gjør seg klar for semifinalen nå. Vi skal ha Klæbo mot Even Northug da, i den første semifinalen. Og Harald Østberg Amundsen mot Erik Valnes i den andre. De er vel superduellene, og så er det en del outsidere her. Nei, ikke historisk så sterk, Jan, men det er det første gang Oskar Opstad Vike og Klæbo møttes i en semifinale da. Det kan det fort være. Jeg husker ikke helt gangen i det. Klæbo gikk vel ikke den distansen i NM i fjor. Men det er jo i hvert fall en mann, Oskar Opstad Vike, har sittet og sett på TV siden han gikk sitt første internasjonale mesterskap i 2017 og tok bronse der, Klæbo. Og når det gjelder sprint så er det få andre forbilder egentlig vært i disse årene. Så jeg tipper at han har studert litt av det Klæbo har drevet med. Nå skal de stå side om side. Da er det jo alltid interessant å se om respekten er der. Vil man oppsøke situasjoner som kan bli kompliserte, eller har man så stor respekt for sitt forbilde at man holder seg unna de? Så er jo da Opstad Vike på samme alder som Klæbo slo igjennom her da, i november 2016. Da skvatt vi, Fredrik, for da fikk vi se noe vi egentlig ikke hadde sett før. Nei, det var jo denne motbakken, det. Han plutselig begynte å løfte beina og løpe og reise over kroppen. Og det var ikke vanlig til det til dags. I dag så er han litt tilbake, tenkte litt mer sånn tradisjonell stil igjen, så han har liksom alle disse girene da. Men den gang, det var et stort sjokk egentlig for oss langrennsinteresserte å se unge Klæbo vise fram noen litt nye tekniske grep. Ja, og det endte jo med at han var med å kjempe i toppen i verdenscupen, tok bronse individuelt da i VM, gikk jo også den sprintstafetten, og Iversen gikk siste etappe og gikk på ryggen der. Det kunne jo endt bedre. Gikk også på 15 klassisk laget den gangen, så det gikk fort når han først fikk gjennombruddet her for, ja, det blir jo da 8 år siden. Sjokkerte da, vi er vel fortsatt sjokkert. Det er vel, ja, det er vanskelig å sammenligne disse utøverne opp gjennom historien, men jeg tror skiferdighetsmessig, teknisk, taktisk, fartsressursmessig så har vi
Vi har ikke sett noen med de ressursene Johannes har tidligere, selv om det har vært mange store stjerner opp igjennom. Her er Astrup Arnesen. Nesten han fikk gå verdenscupen i Drammen i fjor. Amund August Korseth. Det har blitt en god allrounder, rett og slett. Han har disse sprintegenskapene. Som Even Northug har dette som sin store sjanse i VM. Den VM-sprinten går i skøyting for øvrig. Klæbo er den store favoritten som alle vil ta. Og spesielt denne nykommeren, Oskar Oppstad Vike. Så har vi Elde Holmbo. Det han viste den siste bakken, hvis han er i posisjon. Det blir spennende å se om han kan henge med Klæbo der. Velger Johannes nå å legge seg bak igjen og manøvrere seg frem etter hvert, eller er han litt mer skeptisk til at det kan bli komplisert når det drar seg til i en semifinale i dette heatet? Her er det mye gode skiløpere. Går hardt ut der borte Korseth, som er aller raskest ut. Så er også Vike, men han går litt for halv maskin. Det taktiske er i gang allerede. Ja, det er spennende å se, og Johannes også er mer aggressiv nå enn han var i kvartfinalen. Ønsker å ha en bedre posisjon, men likevel ikke ta teten. Ønsker å sette noen andre først ut i hockey. Han får jo denne andre posisjonen veldig billig da. Og det må jo være i nærheten av optimal posisjon, Fredrik. Ja da, det er det. Så, men jeg tror det er smart av Klæbo ikke legge seg bakerst. Når du ser på de som er i dette heatet, så er det en del litt unge, friske gutter som kanskje har litt spisse albuer. Så jeg tror det er smart av Klæbo å legge seg litt lenger fram nettopp i dette heatet. Arnesen hopper inn på tredjeplass. Han er jo en type løper som for eksempel hvis han hadde vært svensk, så hadde han gått verdenscup titt og ofte. Han har vært i semifinale i verdenscup, men det er vanskelig å få gå sprint for Norge. Disse unge gutta nå, når er det de har tenkt å angripe den store stjerna? Ja, finner et ledig spor, får gå avslappet, akselererer inn i bakken, setter på litt trøkk, tar teten. Det er noe magisk med Klæbo og svinger. Kjører den svingen bitte litt bedre enn de andre, 2 stavtak og så er det forbi. Ja, det er helt vanlig å se på. Det var ganske lett å se at de gamle begynte å bli gamle da Johannes kom inn i sirkuset. Forsvarer teten og opp her. Så går jo da veldig fort her Holmbo, men bruker en del krefter der og ligger på 4. plass. Det er bra strekk i feltet. Løser semifinalen helt annerledes, Johannes. Nå ønsker han å ha føringen, få et ledig spor, kjøre de beste kurvene. Ja, nå ser han komfortabel ut. Nå ser han leken ut, slik han ofte er på sitt beste. Og en dårlig sving der ute av flere mann. Even Northug nesten ut der, og han ligger sist. Han mister all fart inn i den siste bakken. Johannes kontrollerer dette. Ja. Holmbo også med en dårlig sving. Korseth går bra, henger med Johannes. Ja, det er fortsatt ikke en Johannes som går for fullt her vel. Kontrollerer dette, men likevel det er bra trøkk på det. Jeg tipper at vi får en ganske god tid her. Ja, han gir litt mer enn i kvartfinalen opp denne bakken. Har med seg Korseth. Holmbo klarte seg enormt bra i denne bakken igjen, og er oppe på 2. plass. Og så faller nesten Korseth der, og mister fart. Det var synd for han er en god avslutter. Kommer tilbake her, Oskar Oppstad Vike. Fart, ja, kommer voldsomt på det opp, så faller Holmbo, og feller Korseth. Du verden, og vondt. Håper ikke det gikk noe kragebein der. Den har jeg aldri sett lignende tidligere. Han er så frempå og så stiv der Holmbo at han rett og slett går rett på snøra. Uffa meg. Det var synd for de 2 gutta. Det var utrolig gode semifinaler de gjorde, men har han skadet seg her da? Det er jo nesten sånn sykkelvelt når det er den farta der. Bråstopper ved beina, og da er det jo fort at det går noe gærent opp i skulderregionen. Kjangs til å ta seg for med armene heller, så har han nok slått brystkassa voldsomt her. Blir jo selvfølgelig kjørt på etterpå også, men det ser jo ikke ut som han har det spesielt behagelig akkurat nå. Men klart han har makspuls, maksventilasjon, og så blir slått både skulder og mage her, ser vi. Tar seg til skulderen. Ja, Ida, du har med deg folk. Jeg har med Alexander Holmbo. Hva var det som skjedde på oppløpet egentlig? Det vet jeg ikke, altså. Løgget litt for slutten der, og så kom jeg litt frempå, og så var jeg nedpå. Så det var ikke bra, altså. Hvordan er det når sånt skjer? Det er kjipt, det er flaut, det er helt elendig. Så det er for dårlig, altså. Kan det ha vært noe stein eller noe som gjorde at du falt, eller hva var det som gjorde at du falt, tror du? Det er nok en kombinasjon
Mye syre, mye vilje. Kanskje en sten der, jeg vet ikke. Og nå ser vi Korsett oppe på beina igjen nå. Ja, det er bra. Jeg synes kjipt å gjøre det for en lagkamerat, og så håper jeg at det går bra med han. Ja, det er den høyre skulderregionen. Det ser ikke så bra ut. Han lander på den, og det er jo har skjedd tidligere det at skuldre har gått ut av ledda mindre. Og det som han er godt plaget med den armen der, ser ikke ut som han klarer å kontrollere den, så det er vel stor sannsynlighet for at sannsynligvis den har gått ut av ledda. Det er jo da en del av Team Elon Oslofjord. De trener sammen ukentlig, disse to løperne, og det er klart at det er ikke noe gøyalt for han som har forårsaket det her, eller? Nei, det er vondt å se på. Jeg har hatt den skulderen ut av ledden noen ganger selv, og det vet alle at det krever både lang opptrening og kan potensielt ikke ordne seg i det hele tatt. La oss håpe at dette her går veldig bra. Men det oppløpet til Oskar Ropstad Vike, det må vi likevel merke oss. Han går opp til andreplass der og var foran denne dramatikken. Ja, det er jo fascinerende å se. Jeg tror Johannes har tatt av seg begge stavene og nesten startnummeret før de andre sklir over målet der, men jeg er enig med deg. Oppløpet ser bra ut, og så er det jo synd selvfølgelig at ikke den duellen får spille seg hele veien. Mats William Jensen står ved siden av Harald Østberg Amundsen. Viste enorme egenskaper da i kvartfinalen. Erik Valnes, enorm rutine etter hvert da, i sprint. Har også en utholdenhet som få sprinter har. Sivert Vik mer typisk rendyrka sprinter. Så sa jo Erik Valnes nå at nå har han bestemt seg for å henge på Harald Østberg Amundsen. Og det er jo litt fascinerende når det er distanseløperen som skal ut og dra på sprinteren. Men point sprint på 2,5 minutter. Men det er ikke sikkert at det er sånn det spiller seg ut likevel. Vi får se da. Står vel på spurten sin da, Valnes. Får vi se hvor offensiv Østberg Amundsen tør å være. Men det er Mats William Jensen som er lynrask der med nummer 5. Valnes og han i front for feltet her nå. Så er det Østberg Amundsen. Og så går staven! Der går staven opp i den svingen. Da er mye ødelagt. Prøver å ta i fart med den ene. Her kommer det en ny stav. Og så misser han i det mottaket. Da er jeg redd det ryker. Da mister han så mye fart der at han er ferdig. Her er det dessverre sjanseløst. Det der henter han uansett ikke inn. Man gir en sjanse her i hvert fall. Ja, det var synd at han ikke klarte å ta imot den. Det er mulig han hadde klart å bite seg fast da. Det var rett og slett krise det. De som har stemt ja her, eller gjettet ja i etterkonkurransen, de ligger nå bra an. Han får en stav nede i bånd her. Ser litt betuttet ut nå. Så tenker han litt vel på treningsøkta her også. Han vil helst ha en ordentlig gjennomkjøring. Ja, her handler det vel egentlig, når han har bestemt seg for bak der, ser du, bare å gå gjennom denne løypa, komme seg til mål, og for de andre fighte om plassene i finalen. Ja, kommer Chapas på utsiden her, franskmannen. Sivert Vik på andreplass, mens det er Valnes da i tet. Gir jo Erik Valnes en mulighet til å få en litt snillere kvartfinale potensielt, semifinale potensielt, men likevel han skal holde unna her. Vik var ganske god i denne siste bakken. Jeg er litt spent på duellen mellom de to nå opp der. Valnes er jo fantastisk på dette her. Jeg har sett i både her og i Roka. Spennende å se på teknikken nå, se hvordan han står over skiene, hvordan de sitter. Velger han å gå i spor, eller løper han utenfor, som mange andre velger. Valnes går i sporet, går ofte litt bedre teknisk når han gjør det, men da må skia sitte. Se på Mats William Jensen, og så kommer Chapas på utsiden her. Det er jevnt mellom 4 stykker opp på toppen. Se hvordan Erik kommer i midten der da. Han går jo så klokkereint opp det sporet. Ja, og det holder hele veien opp. Maksfart oppe på toppen, men han er presset. Mats William Jensen var også fantastisk i den bakken der, på siden der. Skal prøve seg mellom Valnes og Vik, lykkes med det. Inn på dette oppløpet. Vi har lært at det kan skje ting der også. Valnes må legge trykk på dette. Føler at de andre er helt på bakskinnet, det er det jo. Mats William Jensen, han har det travelt. Valnes til finale, sammen med Mats William Jensen. Og så må vi se tidene. Ja, de er inne på tid der med det drama som skjedde. Så Sivert Vik og Chapas blir å se i finalen med Valnes og Jensen, sammen med Klæbo og Oppstad Vike. Det er en godt gjennomført semifinale av Erik Valnes. Jeg synes han går ekstremt godt på ski opp den siste bakken. Det er sånn hårfint at skia sitter der.
innleder med et halvt glipptak, men så får han skia til å sitte, og så skaper han størst fart opp den bakken. Og så det en annen måte å løse den bakken på enn de andre, som... Det gikk en stav til. Ja da, han nok sinna nå, Harald, og det sier jo litt om hvor mye han legger i sprinten på Beitostølen. Det jo kanskje ikke årets store høydepunkt, men likevel så det mye aggresjon som må ut. Hva veil pris på disse stavene nå, Fredrik? Ja, det vil du ikke vite når du ser hva som skjer her. Det noen tusenlapper. Ja. Her han råd til. Får vi se hva som skjer her, om det en trinse som ryker, eller om det ser det som det det. Det trinsa som går i bånd, eller at bare staven knekker helt nederst. Det interessant det som skjer her, at han glipper den. Det jo litt hans egen feil da. Ja, det høy fart der. Det kanskje vanskelig å ta imot en sånn stav i såpass høy fart og med mye adrenalin, men likevel, det hadde vært en mulighet. Kan denne Solheim Mikkelsen var nære staven hans i den svingen nå, han som lå bakerst. Men det jo samme. Det sånn som skjer i sprint. Det skjer her på Beitostølen, det kommer til å skje neste helg også. Men her følte han at han hadde noe på gang. Ja, det var han mot Burger King på slutten der. Valnes da får vi denne superdelen mot Klæbo i finalen. Med denne unggutten Oppstad Vike liggende og vake. Den ville ikke sluppe ut Johannes Klæbo først inn i siste bakken. Hvis det var det som var taktikken før en finale her. Han har sett utrolig sterk ut i dag. Og selv om Erik går bra i siste bakken, så synes jeg at manøvreringsegenskapen og eksplosiviteten til Johannes den har sett sterk ut i dag. Altså. Det en følelse, Fredrik, at Klæbo ikke har vist oss hele registeret ennå. Altså. Nei, ja, det som Martin sier, vil ikke slippe han først inn i den bakken, men det å ikke gjøre det ingen enkel oppgave, for han virker å være bunnsolid, Klæbo. Han har i dag vist frem taktiske egenskaper i første kvartfinalen, også i semifinalen så har han vist litt andre egenskaper. Han har på en måte et helt register å spille på, som gjør at han i en egen klasse. Altså. Kvinnes finale først. Hedda Bakmo, som går for Team Elon Innlandet regionsatsingen til Norge. Landslagløper Kristin Auskullen Fossnes, som viser så bra takter her at hun viser at en Tour de Ski kan passe en bra. Julie Myhre, endelig fått forberedt seg bra. Da svarer det bra fra første stund. Hedda Østberg Amundsen en del av rekruttlandslaget. Virker i nærheten av sitt beste nå. Så Anne Appelqvist Stenseth da, kastet ut av landslaget, stablet på beina en egen satsing. Blant annet samboeren og tidligere landslagstreneren og Kven, tidligere landslagstreneren som trener. Så har vi Tire Ludnes Weng ytterst her. Så her har vi 3 landslagsløpere. Vi har regionsatsing representert av Stenseth som kjører egen satsing. Det ligger en del prestige i denne finalen. På alle mulige måter. Nå har vi sett at Anna har fått opp farten igjen. Hun har prologen sitter igjen som den gjorde i gamle dager. Nå handler det om å få finalen til å sitte og stå gjennom en hel sprintkonkurranse. Det har vært hennes største svakhet som sprinter. Selv når hun har vært i god form, så har hun ofte blitt sliten i finalen. Kan hun ha forbedret også den egenskapen, så har hun virkelig tatt et løft som løper. Fått en optimal start, fått ta føringen i dette feltet, kan styre farten. Hedda Østberg Amundsen har måttet gå litt omvei, må jobbe litt for å komme seg opp. Tiril ligger i en god posisjon. Ja, det ligger å spare krefter, Fredrik, og er klar til å angripe siste bak. Ja, vi nevner at vi spent på om hun står finalen ut. Anne Appelqvist Stenseth, hun har jo ikke holdt igjen da, i dagens finaler, så hun kunne ha valgt å gå mye mer taktisk og spart krefter, og har valgt å bruke mye krefter. Får vi se hvordan det spiller seg ut når de nå skal opp i 2 siste bakkene. Ja, sleit med feste, sleit med teknikken og alt den siste bakken i semifinalen. Foreløpig er hun solid og gjør jo det hun kan best her. Det er vanvittig sterk i denne stakingen. Nå tror jeg sannsynligvis hun kommer til å bruke den samme taktikken som hun har gjort da, i både kvart og semi. Gå jevnt, tøft opp her, komme seg rundt svingen, akselerere. Og så får vi se hvem som klarer å henge med. Ja, det er ikke mange som henger med på stakingen. Nå går det unna. Ja, det går virkelig fort her, men Udnes Weng er helt der oppe. Og går fort opp mot toppen her og får noen meter. Og så har de kjørt over denne flata, hiver seg på staven igjen. Det blir mange meter. Ja, det her har vi ikke sett av Ane tidligere. Dette er jo helt vanvittig gåing. Ja, det er perfekt løst så langt. Og så spørs det, orker hun opp
denne siste bakken nå? Eller kan Udnes Weng eller Hedda Østberg Amundsen på tredje der slå tilbake? Og hun må holde seg på beina også. Den svingen her blir ikke noe enklere utover dagen, det har vi sett. Ja, hun kjører den vel grei, og Udnes Weng får ikke med seg maksfart der. Hedda gjør en bedre sving. Kom igjen nå. Og så det opp der. Her begynte det å glippes da. Orker hun disse 100 meterne? Det mye brattere enn det ser ut. Og biter seg fast i sporet tidlig ut. Begynner å kåle litt i løpinga. Tiril kommer noe nærmere. Men det Steven også. Hedda Østberg Amundsen har kanskje best fart opp der, men først på toppen Ane Appelqvist Stenseth. I ferd med å slå tilbake her. Dette jo en virkelig, hva skal vi kalle det, et comeback på det aller øverste nivået for Ane Appelqvist. Dette her jo helt rå gåing, slår knockout. Ofte har hun slitt i finalene. Nå utklasser hun resten. Stablet en egen satsing på beina. Kastet ut av landslaget. Men her på Beitostølen så slår hun tilbake. Akkurat nå hun Norges beste sprinter av de som kan delta her. For en måte å vise at hun har taklet situasjonen. Og så kommer Fosnes opp på sannsynligvis en andreplass der for en avslutning da. Ja, det var enormt altså. Utnytter utholdenheten der, Fosnes. Det var en Udnes Weng som var pinnestiv på oppløpet. Vi får se den fotofinishen. Først, den totalt overkommer foten frem. Det dønn likt. Ja, den tror jeg vi tar fra andre siden også, før vi sier noe. Ja, det enig med deg. Det gøy da. Hvis det en Fosnes og en Tiril Udnes Weng som deler den andre plassen. Bakkemo nummer 4, det var godt gjort. Hedda Østberg Amundsen sluknet litt i denne finalen. Det gjorde også Julie Myhre, som ender sist. Den måten Stenseth slår tilbake her på. Det var noe annet vi har sett før i finaler av Anna, Jan. Ja, det var rett og slett imponerende. Og det tyder på, som jeg sa, nå har hun tatt et steg. Virkelig. Hva synes du, Fredrik? Nei, det imponerende måten hun offensiv på, og står teknikken gjennom hele finalen. Det gjør du ikke hvis ikke du grunntrent og har den kapasiteten som vi tidligere ikke har sett hun har hatt. Så utvilsomt et tegn på at ting har fungert gjennom sommeren og høsten. Fortsatt ikke avgjort den andre plassen. Det ser juryen nærme på, men det tror jeg ikke... Ja, nå får vi det. Fosnes 100-del foran Tiril Udnes Weng. Ja, da tror jeg det var 2 centimeter hun var foran Udnes Weng i det løpet der. Det var de siste 2 centimeterne. Men dagens kvinne, hun heter Ane til fornavn. Gratulerer med dagen, Anne. Tusen takk. Hvor deilig var dette? Ja, det var skikkelig deilig. Jeg svaret bra. Det har vært litt mye nerver i dag. Jeg har liksom gode nerver da, på en måte. Men lyst til å liksom vise for meg selv at de siste årene har vært litt der det ikke skal være. Og vi skal ha inn, så skikkelig deilig. Jeg har så fine folk med meg i helga, med Jørgen og Stig Rune og Kai, sånn som Ski og gutta i Salomobua, så jeg så privilegert. Så det skikkelig digg å få det til. Hvordan det å gjøre dette i det første rennet utenfor landslaget? Nei, det helt magisk. Som sagt, funket bra i år, og jeg har fått nye gode svar, men så vet man jo aldri helt når man står på start her da. Så godt å bare få den selvtilliten. Det lenge siden den har kommet, så det var skikkelig digg. Hva tror landslagsledelsen tenker nå da? Nei, jeg får tenke hva han vil. Jeg ga noen gode svar, så ja, jeg vet hva jeg har inn i en sprint når det svarer bra, og deilig å få det ut på den første sjansen. Så Maja var med oppe her i Sverige, og så bra dag for oss, og så får vi bare fortsette den treningen her utover sesongen. Hvordan håper du at de neste månedene skal utvikle seg? Nei, det jo et VM på hjemmebane da, som jeg gjerne vil starte på, så før jul blir Lillehammer veldig viktig. Få inn et godt resultat der, og komme til Davos og få inn et godt resultat der. Så det har vært deilig å ha tatt juleferie med noen gode sketsynter. Men bra start, mye selvtillit, og fint å være tilbake på Beito. Gratulerer igjen, Anne. Takk. Det var Ane Appelqvist Stenseth. Så skal vi ta en tur bort til duoen som nummer 2 og 3. De var ikke helt sikre selv på hvem som var 2 og 3, men nå har vi svaret, Kristin, og det var jo deg. Ja, det var litt overraskende, men veldig gøy. Så ja, jeg veldig happy. Hvordan var duellen på slutten her? Nei, jeg tror vi begge var ganske sikre på at Tiril var egentlig foran, så
Men nei, det var kul duell, og det var gøy å liksom nærme seg folk. Jeg føler jo ofte at jeg er den som blir tatt igjen, så det var litt gøy å være i den posisjonen. Ikke så gøy for deg kanskje, Tiril? Så jeg sto her og sa jeg tror det var jeg som var først, og så feil kan man ta. Men det er kult å få de duellene her, og det blir det så tightere i World-cupen, så vi skal øve enda mer, vi altså. Hva sier du om Kristin? Det er Kristin her også. Hun er den neste stjerna vi har, tenker jeg, og det er kult å se utviklingen hennes. Hva sier du om skussmålene fra Tiril her? Hun vet et og annet om verdenstoppen. Ja, nei, det er utrolig stort å høre deg tidligere, så det må jeg bare si. Og jeg har trivdes veldig godt på laget i år, og ja, skikkelig fine jenter med Tiril og alle de andre, så ja, jeg føler vi har jobbet bra som et lag. Jeg håper vi alle er bedre enn vi var i fjor. Hva sier dere om det Ane Apelqvist Stenseth får til? Det er jo... Jeg hadde et håp om at jeg kanskje var litt sliten i finalen, men det var det jeg som var. Så Ane er rå, og det er gøy å se hun viser det hun er god for. Og det blir spennende å se i World Cup på. Og så blir det spennende å se når dere etter hvert også skal til Finland. Da, Tiril, hvordan føler du liksom at første dagen var? Hva slags svar fikk du? Hva skal jeg si? Prologen var sånn passe, men jeg følte meg bedre og bedre utover dagen. Og innbiller meg at jeg tar... og komme enda bedre form etter å ha gått noen sånne her økter, eller renn, mener jeg. Hvordan ser du på de neste rennene som kommer, Kristin? Det er jo verdenscup allerede om en uke. Ja, nei, jeg håper jo jeg kan melde meg på kampen om å gå der, og ja, jeg gleder meg først og fremst til å gå i morgen opp på søndag, og ja, ta i litt mer her først. Hva slags kvaliteter er det Kristin har som gjør at du sier at hun er den neste stjerna, Tiril? Hun går veldig bra teknisk på ski, har bra kapasitet og er rask, så det er kanskje de 3 viktigste tingene en skiløper trenger, da. Et slags kinderegg. Ja, med en bra skalle også, så da kommer det langt. Nei, det ble litt meget. Da må vi skryte litt av Tiril her. Det er skikkelig kult at Tiril er tilbake, og ja, jeg tenker at vi bare kommer til å se mer og mer av en formsterk Tiril utover sesongen, så det er bare å følge med. Takk skal dere ha, begge to. Takk. Ane Apelqvist Stenseth da, helt overlegen her. Men det må han kanskje også være. Skal han hamle opp med de beste svenskene neste helg? Ja, det er åpenbart der slaget kommer til å stå utover sesongen, både for Ane og de andre norske jentene. De svenske stjernene har vært utrolig sterke de siste årene. Riktignok fått veldig god kamp av Kristine Stavå Skistad da, og så har de andre kanskje vært litt lenger bak de andre norske jentene, men det er ekstremt høyt nivå når de beste svenske damene stiller på start i toppform, og da må også Ane være på det nivået hun er på nå, men dette her synes jeg var overbevisende. Gjør en utrolig god sprint fra A til Å, vinner prologen overlegent, vinner finalen overlegent, står gjennom altså en hel sprint kanskje for første gang, i hvert fall at jeg har sett henne avslutte på den måten, så jeg synes dette lover godt. Ja, spennende. Og så viser Fosnes egenskaper her. Altså, landslagstrenerne pekte på Tour de Ski, og når hun blir nummer 2 her, så er hun kanskje så god at hun kan dra med seg noen bondesekunder i sprint også. Jeg tror hun er bra på mye annet også. Ja, da tror jeg kanskje Kristin fikk en del selvtillit ut av dagen. En som ikke får vist hvor god han er i en finale, det er Harald Østberg Amundsen, som rett og slett overbeviste overraskende mye i sprint, men som knakk en stav og rett og slett gikk rasende ut av den sprinten. Harald, du sa litt uff for søsteren. Hun stivna litt på oppløpet. Ja, det var synd. Men det lukta i pallen for hennes del. Men sånn ble det ikke. Men hun gjør en veldig bra sprint, så det er jo nære på pall, så det var litt synd. Hun skulle jo redde familiens ære i dag. Ja, hun skulle jo det. Det er hennes dag i dag, så... Hva skjedde med deg, da? Nei, litt sånn som skjer i sprint. Stavbrekk ut i første sving der, og da ble det vanskelig, så... Det er vel ikke... Det er sånn som skjer i sprint, og det er bare sinnssykt irriterende. Så når jeg har kjempet meg hele veien til en semifinale og har lyst til å kjempe på finaleplass, så er det bare... kan det koke litt over. Ja, og så virka du litt sint etterpå, selv om det bare er liksom en sprint og sesongåpning, så virka du forbanna. Virka som du lå litt i dette. Jeg gir alltid mitt beste i konkurranser og legger mye i det, uansett om det er skandinavisk cup eller beiteåpning eller verdenscup. Så
Alltid surt med en gang når det ikke liksom går den, i hvert fall når man ikke får ut alt man ønsker. Jeg skal nok riste av meg ganske fort, men det er bare, det er frustrerende. Håper du å gå sprint neste helg? Jeg vet at jeg skal gå sprint neste helg, for jeg har friplass. Ja, noen fordeler skal man ha når man vinner verdenscupen sammenlagt. Han er inne på det laget. Det er jo også Emil Iversen som har friplass for denne Skandinavisk Cup. Og så er det 6 plasser til. 4 av de går nok til landslagsutøvere. Ansgar Evensen er syk, og det spørs om han blir frisk i tide. Så det er egentlig 2 plasser da, hvis du ikke er landslagsløper det konkurrerer om. Og det er klart at Mats William Jensen, Oskar Opstad Vike, Sivert Vik, de har det i bakhodet. Det er 3 i denne finalen da. De har ganske mye å kjempe om, og jeg tror landslagsledelsen har vært tydelig på dette i dagen, at gutter, det her er det bare å tappe seg hanskene og prøve å forsøke å gå seg inn i verdenscup. Det er mulig. Litt flere plasser faktisk enn tidligere har vært, så jeg tror disse guttene nå vet hva som står på spill, samtidig som de prøver å fokusere på å gjøre en best mulig finale, gå best mulig teknisk på ski, gjøre gode disponeringer, sørge for å prøve å utfordre den gutten her. Ja, Valnes i stordøl mot Klæbo, og så er det kamp om de 2 frie verdenscupplassene bak der. Og Mats William Jensen vet han er nære nå. 3 i denne finalen, 2 skal med, 1 skal ut av det laget. Opstad Vike er kanskje fremtiden. Nå spørs det om det er hans tid allerede nå. Finale herre. Hvor taktisk blir denne finalen? Sannsynligvis kommer det til å bli taktisk et stykke, og så kommer det til å smelle fra alle kanter, tenker jeg. Vet jo aldri med Klæbo. Plutselig klemmer han til fra start. Det gjør han ikke nå. Nei, han venter litt. Opstad Vike raskt ute som vanlig. Tar teten der foran Mats William Jensen. Og så blåste det fort altså på utsiden der av Chapaz. For enkelt den andre posisjonen igjen, Johannes. Det er ingen som utfordrer den posisjonen, eller de blir liggende litt sånn på halvdistanse, gir han muligheten til å få en perfekt inngang på denne finalen. Og fransmann da, opp mot 5 nordmenn her, så tar han teten. Det har han ikke gjort til nå i dag. Hvis gutta nå kommer på innsiden, så kommer Johannes til å parere det innsporet, det er jeg helt sikker på. Hvis de nå prøver å forsøke seg, så smetter han inn. Ja, så er han søkt på utsiden der nede i svingen. Får vi se hva han gjør her, Fredrik. Ja, han yter enorm respekt i feltet. Johannes er nesten så han kan gjøre akkurat som han vil. Ja, vi tør ikke, i hvert fall ikke foreløpig. Nei, så er han på utsiden. Drar med seg fart der fra et ordentlig tak eller 2, og så er han opp på siden og forbi fransmann. Nå blir det kjør. Se på Valnes nå. Nå limer han seg til bakskinnet på Klæbo. Nå skal de få testa seg. Hvordan skal han klare å slå Johannes i dag da? Ja, følger etter han. Han skygger han i hvert fall så langt. Og så har han jo av og til knekt han i den siste bakken i Kosamo. Kanskje skal han prøve her på Beitostølen også. Se den svingen som kommer nå, se nå. Billig så langt, Valnes. Johannes øker takten, drar opp farten i stankinga, den nå går unna. Ja, viker ikke en tomme til nå, Valnes. Det sprekker opp, Opstad Vike på hver for lang avstand opp nå. Ja, og han er helt bak der. Sivert Vik virker også sliten. På 3.-plassen her faller vi på denne superdelen. Ja, Vik har ikke helt gitt seg. Valnes har en litt ugunstig feilskjær i siste sving. Ja, da går de inn på utsiden med Klæbo i sporet med Valnes. Nå søker også Valnes ut. Ja, men nå er det Klæbo som tar i alt. Nå er det full fyring av bakken her, og da er han vel overlegen igjen. Han har noen egenskaper, altså de skal slite også denne sesongen med Johannes Østfold Klæbo, som viser at han har tatt voldsomme steg fra august måned til sesongstart. Nå leker han med Valnes, som vant overlegen den finske åpningen. Klæbo, han er i rute mot VM på hjemmebane. Det skal ingen i verden tvile på. Han har så god tid på dette oppløpet. Du verden for en forestilling. Valnes 2, og så blir Vik 3 og går nok rett i verdenscupen. Opstad Vike der. Det spørs om ikke førsteårssenioren også skal til Finn da. For en demonstrasjon av kraft og teknikk og taktiske vurderinger og manøvrering i felt, og det han stort sett alltid gjør seg eminent. Det er jo rett og slett bare å se og lære. Dere som sitter hjemme og synes at det er spennende å gå på ski, så følg med den gutten her. Se hvordan han løser enhver situasjon på ski. Faller aldri, brekker aldri staver,
Manøvrerer seg rundt, kjører gode kurver, ser bare de kurvene han kjører, hvordan han får med seg farten ut av hver eneste sving. Får større fart opp i motbakken enn de andre gutta, trenger å ta inn mindre i starten, kan øke over toppen, og så får han 30 meter til en fyr som Erik Valnes, som bare helt ekstremt rask selv. Smart i kvartfinalen, smart i semifinalen. Vet det finalen som gjelder, Fredrik. Det her var gøy. Ja, det bare å la seg imponere. Han var usikker på formen, men må jo si at han kan gå hjem herfra i dag med en god og trygg følelse. Har altså ikke gått med sprintintensitet på mange, mange uker. Men hva gjør vel det? Skal gå 10 km klassisk i morgen også. Kan det bli moro igjen. Og moro, det vel ikke akkurat en underdrivelse av hvordan det her var, Johannes? Nei, det artig. Det godt å ta med seg den her for en god start på sesongen. Det deilig. Du sa det var litt sånn seigt på starten av dagen, og du virker ikke helt fornøyd. Du ser litt annerledes ut nå. Ja, men jeg føler når du kommer fra... Kom nærmere, Valnes. Du står her og gliser. Hva ler dere av? Nei, jeg sier når du kommer fra høyden. Jeg føler... For min del så har det bare blitt bedre og bedre utover dagen. Jeg føler liksom at den beste feelingen hadde jeg egentlig i finalen, så det er deilig. Så litt seg ut i starten av finalen. Kvikna det på slutten der. Men du var litt interessant i siste bakken her. Hva tenkte du da, Erik? Nei, jeg fikk det veldig som jeg ville. Altså, det var litt mørkt, kanskje. Jeg så litt dårlig. Nå skal ikke jeg stå her og unnskylde meg sånn, men han stakk på inneren der i den siste svingen, så fikk jeg lang vei og sklei litt. Da, de meterne hentet kjent på han de siste 300 meterne. Og det skjønte du også? Ja, men jeg synes det var, som Erik sier, det var i siste svingen her, så fikk jeg kjørt på inneren hele dagen, og på slutten her så var det såpass mye mørke at jeg så ikke helt linja, så jeg stod egentlig blindt på den samme linja som jeg har kjørt hele dag, og heldigvis så var det ikke noen som hadde skrensa der. Du var jo litt dårlig til å tippe på den gjettekonken vår før i dag, for du trodde du ikke skulle vinne prologen, men 98% trodde du kom til å vinne. Så folket trodde i hvert fall på at dette her kom til å gå bra. Ja, da setter jeg pris på god tro fra folket. Oddsbombe. Du blir ikke rik av det. Men hvor bra var det her, Johannes? Liksom, nå startet litt seigt i starten av finalen, som alle sier, men ender da sånn. Hvor bra var det? Nei, jeg tror det er bra. Jeg tror vi ser jo her da, Chapa som er i finalen. Erik, altså det er en god målestokk, og jeg føler sånn, går du fort på Beitostølen i Norge, så kan du gå fort i verdenscup om en uke, og det er veldig lite, ja, det var veldig mange gode skiløpere her som er potensielle pallkandidater i uka, så ja, vinner du her, så tror jeg det er bra. Og så vet vi jo at det er en ting som gjelder det her, og det er Granåsen. Første generalprøve, eller første svar har du fått. Hvor selvsikker føler du deg nå da? Nei, altså det er alltid godt å få en god start, så da bare for faderen å forberede seg på at det blir i hvert fall et nytt eller 2 nye høydeopphold. Det er i hvert fall sikkert. Hva sier dere om tredjemann på ballen, Erik? Nå er det litt... Hva sier du om han da? Ja, nei, altså det er ikke så mange som bare stiller opp her som førsteårssenior, og på det nivået han karen her er på, så det er imponert over. Det er en voksen sprinter i ung alder, det er imponerende. Hvordan er det at det kommer noen sånne nye menn inn? Nei, det må det jo. Vi må jo ha det i Norge da, så det er bra. Og så har jeg jo sett at egentlig hele laget hans har vært, i hvert fall virket veldig sterkt på Instagram i år, så ja, nei, det er fornøyd med å ta dem i dag. Det er jeg. Er ikke alltid folk lever opp til det man ser på sosiale medier? Hvordan synes du han svarte for seg i virkeligheten? Nei, de er bra in real life også. Det er de absolutt. Hva sier du selv, Oskar? Nei, jeg er fornøyd. Men man vil alltid være på pallen, men jeg var ikke bedre i dag. Så det er kult å kunne være der oppe uansett. Hvordan er det å liksom, alle vil jo det samme, og man vil jo komme hit og vise at man kan hamle opp med de beste scenerne. Hvordan er det å liksom yppe seg første gang man møter dem på denne måten? Det er jo kult. Nå har jeg for så vidt prøvd meg litt i fjor. Men det er hardt å komme seg opp i seniorklassen, men
altså det gir veldig mye energi å kunne gå mot Klæbo og Valnes som man ser opp til i mange år, og prøve å etter hvert kunne slå de kanskje. Ja, så er det jo muligheter da, for etter hvert å være med på verdenscup og være med på VM og så videre. Hvordan føler du at du tok vare på denne muligheten i dag? For min del så er det nok neste her som gjelder litt mer på Gårdå, men altså, jeg føler en fjerdeplass er et bra bevis på at man kan høre hjemme i verdenscup etter hvert. Sendingen sponses av Sport1-butikkene, Fiken, regnskap og faktura for små bedrifter, Ris Bilglass, skifte og reparasjon av bilglass, Rørleggerkjeden VVS-eksperten og Opplysningen 1881. Ja, Gårdå snakker Oppstad Vike om. Blir det Gårdå eller blir det Ruka? Ja, det er jo selvfølgelig et spørsmål ikke vi kan svare på, men jeg tror utifra dagens sprint så er den jo høyaktuell for å gå i Ruka neste helg, vil jeg påstå. Hatt en god sommer, blitt godt kjent også med landslagsledelsen. De vet hva han er god for. Jeg tenker at det er en fin arena å gi han muligheten på igjen. Ja, var nære og fikk gå i Drammen i fjor. Nå kan det være han får muligheten. 100-del skilte Tiri Lundes Weng og Kristin Auskulen Fosnes. Men det var langt fram til Ane Appelqvist Stenseth, som rett og slett bukket seg i mål langt foran resten. Perfekt åpning. Men på mange måter et veldig oppløftende damerenn i dag, synes jeg, med Ane tilbake i godt slag. Kristin viser at hun har, til min mening, i hvert fall tatt små steg i riktig retning. Og så er Tiril tilbake igjen, etter å ha hatt en litt laber fjorårssesong og en litt vanskelig oppkjøring. Så i hvert fall dagens resultat oppløftende, synes jeg. Så er det en utføring fra Stenseth, det er jo at den VM-sprinten den går i skøyting. Får vi se om hun holder samme nivå der etter hvert. Det har vært best i klassisk så langt i livet. Det er en lettet og glad Ane Appelqvist Stenseth vi ser her. Man har jo, når man holdt på så lenge, Martin, en god følelse med hvor man står, men det er greit å få dette svaret også. Ja, det er det. Så er det et eller annet litt spesielt med å ha stått litt på egne bein, tatt styringen, fått skrudd sammen et bra team rundt seg, stole på nye mennesker, må finne en ny filosofi, velge en litt ny retning, og så lykkes med det i en litt mindre gruppe, eller litt mer, ja, hva skal man si, sammensveiset liten gjeng. Det gir en ekstra god følelse, det. Man vet at man har gjort en god jobb selv, men så vet man ikke helt hvor alle andre står da, selv om man har matchet seg med folk på trening oppe i Trondheim. Hørte hun snakke om Maja Dahlqvist da. Det er jo sprint også under den svenske åpningen denne dagen. De følger litt med på, de er kjapt på telefonen for å sjekke hvordan det går i andre land nå. Jeg tror jeg er ganske opptatt av det. Så tenker jeg at det er naturlig det. Sjekke om konkurrenten er i form. Jeg pleide å sjekke det selv, jeg. Niskan gikk i Finland på sin åpningshelg og vet litt hva man kan forvente. Jonas Sundling og Svan har jo signalisert at de skal satse mer på sprint i år. Det høres jo litt skummelt ut. Hva sier landslagstreneren om herrene her? Ja, Arild Monsen, han har fått summa seg bitte litt i hvert fall. Hva sier du om første renn? Veldig mye bra, høyt nivå vil jeg si, og nummer 1 og nummer 2 i dag er jo veldig solid og bra, de er fornøyd med, men det gror jo godt i norsk herrelangrenn på sprint, og imponert over mange andre, høyt nivå, så de som tok seg til finalen, det er bra, det er bra. Men bra er også for eksempel han som blir nummer 4 i dag. Vi har snakket en del om Oskar Oppstad Vike. Hva sier du om det han viser her? Ja, det er jeg imponert. Han har jo vært sterk i en del stakekonkurranser og rulleskikonkurranser tidligere, så det er et navn som vi hadde i margen fra start av. Spent på han. Sivert Vik og Mats William Jensen har vi jo hatt med oss på tur før, og det kan fort bli nye turer her nå.
Ja, det gjelder dem alle tre, eller hva tenker du er Ropstad Vike god nok for verdenscup, eller hva slags internasjonalt nivå tror du han kan være med på? Han er jo god nok. Det alle som er i finalen her vil ikke gjøre seg bort i en World Cup når vi skal dit, men nå må vi nå summere opp hvor mange vi har plass til. Det er noe, så jeg må ikke stå her og love ut noe som ikke kan holde, det er veldig farlig. Bør han få seg en tur til Finland, Fredrik? Ja, det er jo ikke så enkelt å svare på det som Arild sier, for det er jo også interessant eventuelt å gå på Gålå, for der er det fristil, med tanke på det som skal skje senere. Men det er klart, vi har sett at en unggutt som er på det nivået, som kan få internasjonal matching, god erfaring, er viktig på sikt. Så jeg tror ikke det er feil å la han heller gå i Ruka, selv om ikke jeg skal ta det uttaket nå. Det blir et case det der. Det er faktisk ganske interessant at folk kan få sjansen når det er World Cup i Ruka, men å gjøre en god innsats der borte er jo, det skal ikke være diskvalifiserende for å bli med videre til skaten på Lillehammer, men så er det å få plass til alle da. Det er ikke så enkelt det der. Men vi får se. Lykke til med den jobben. Takk for det. Ja, det er jo også sånn at Norgescupen på Gålå, som starter neste helg, vinneren i sprinten der, er garantert å få gå sprint på Lillehammer, som er i skøyting, som blir det første uttaksrennet egentlig til VM, så det er flere veier til Rom. Ja, det er det som er litt spennende med den innledningen på sesongen. De som har ambisjoner å komme seg til et mesterskap har sannsynligvis også laget seg en plan og en vei og en rute til hvordan det skal la seg gjøre. Når er man nødt til å gå fort? I hvilke perioder kan man bruke som trening? Og når er de direkte kvalifiseringsløpene? Noen indikasjoner har landslagsledelsen gitt ganske tidlig. Så er jo Arild midt på tre tydelig her på hva som er avgjørende inn mot kvalifiseringsrennen og hvilke renn som virkelig gjelder da, for å komme seg til VM i Trondheim. Sånn sett så er jo det rennet på Lillehammer enda viktigere. Når vi kommer til 10 klassiske morgen, så blir det jo uhyre viktig å komme seg med til Ruka, for det blir et veldig viktig uttaksrenn sammen med NM. Det blir et bikkjeslagsmål der mange har kniven på strupen, og mange må vise seg frem. Sivert Vik, han har sin styrke i klassisk og vil nok helt klart ønske å gå i Ruka. Jeg tror det er store sjanser for at Sivert Vik går der. Erik Valnes har jo vunnet der tidligere, virker å være bra i rute, men det var noe hakk opp til Klæbo i dag. Ja, jeg synes det var flere hakk akkurat i dag, både i prolog og her spesielt i finalen. Det er måten å løse det på som er ekstraordinær fra Johannes sin side, og så skylder Valnes på et litt dårlig sporvalg inn i siste svingen. Det så vi, han var litt ustø, fikk med litt lite fart, men det var ikke der slaget sto. Klæbo da, 6 dager siden han kom ned fra høyden, var litt usikker på det, var litt usikker på at han har trent lite hardt en periode. Alt tyder på at han skal bli bedre av et par gjennomkjøringer her inn til neste helg, hvor det da begynner å bli 14 dager siden høydeoppholdet. Det er jo nærheten av ideelt. Har du hørt Johannes stå på startstrekk og si at han er ekstremt godt forberedt og i toppform, Jan? Han liker vel å plassere seg selv, ikke forventningene skal være alt for høye, og så overbevise sånn som han gjør her. Ja, det er jo perfekt levert. Men det er jo riktig. Alltid noen usikkerhetsfaktor, selv for så gode folk. Når du kommer fra høyden, har vært i høyden over lang tid, så kan dagene være utrolig ulike, og man har fått kjørt lite hardt, og så kan det fort være så at selv om man er i veldig, veldig godt slag, så kan man føle seg seig. Fordi man har beveget seg såpass rolig over mange uker, og når man da skal opp i fart, så kan det likevel kjenne seigt ut, men man har et trøkk som er litt annerledes enn før man dro til dette høydeoppholdet. Så det er ikke alltid følelsen stemmer med farten, og det er litt det man må lære seg før man disse høydeoppholdene. Så selv for de beste løperne så er det litt tro, håp og tvil, og det er enklere for meg i hvert fall oppe i boksen å si at han er favoritt enn han føler seg selv. Det skal alltid være litt usikkerhet, for da er man litt på hugget. Og på hugget, det var det mange som var. Da har vi fått de svarene vi ventet på da, på dag 1. Fredrik, hva sier du? Jeg oppsummerer sånn at vi snakket om Klæbo, hvor står han etter høydeopphold? Vi snakket om Ane Appelqvist Stenseth, hvor står hun etter hun har blitt vraket fra et landslag? Svaret er ganske enkelt nå. De har begge to levert til de grader med overbevisende seier, både i kvinne- og herreklassen, så det er vel det mest bemerkelsesverdige vi kan ta med oss fra dagens sprint, og det blir jo spennende å følge de to videre i sesongen. Og så blir det spennende å se da når denne kabalen med verdenscuplaget etter hvert skal tas.
Ja, og merker jo det på sprinttrener Arild Monsen her, at når vi begynner å snakke om uttak, så begynner det å bli vanskelig, for det er jo viktig her å ha fokus på at VM-sprinten, den i fristil. Så det som vi ser her, det som skjer neste helg i verdenscupåpning i Ruka, det betyr nødvendigvis ikke så mye med tanke på VM-uttak. Men går vi til morgendagen, når det er 10 km klassisk, da betyr det veldig mye. Så det er mange veier til VM, og disse uttakene blir viktige selvfølgelig. Men det er aldri feil å gå fort på ski og levere resultater. Det gjelder for langrennsløpere, og det gjelder for kombinertløpere. Vår kombinertekspert Magnus Måen har kommet hit, for det er jo sånn, Magnus, at nå har jo kombinertløperne ligget på lading rett og slett her på Beitostølen, og i morgen smeller det med NM. Ja, i morgen smeller det med NM, og det blir en compact-konkurranse i morgen. Jeg tror både jentene og guttene er mer enn klart til å komme i gang. Ja, hvordan er det liksom? Du har jo vært med på dette holdt på å si, tusenvis av ganger, kanskje en liten overdrivelse, men det må endelig komme i gang. Ja, det er jo det. Også, jeg er ganske sikker på at både jentene og guttene har fått med seg det som har skjedd her i dag. Så Beito er litt spesielt, ikke sant? Det er de første rennene på sesongen, hvordan er kroppen, og så videre. Og så har man også vært gjennom et hopprenn som har vært for noen dager siden. PC-en var jo for jentene i oktober i Granåsen, mens hoppdelen for guttene var jo på Lillehammer på tirsdagen. Så det er, jeg tror det er ganske mange som er litt sånn, hvor står det hen? Men jeg tror de er klar for å komme i gang. Kanskje må dere rett og slett gjette litt de også, for det er ikke så godt å si med formen å gjette. Det har jo dere der hjemme også gjort i dag. Vi har hatt gjettekonken gående hele dagen, og folk har vært ganske gode til å engasjere seg, Fredrik. Ja, det har vært gode spørsmål, og vi får se her. Kommer det opp en liste hvem som vinner? Ja, da er det bare å gratulere Endre, altså. Han har ikke nødvendigvis vunnet, men han er en av de som har vært med og tippet og har engasjert seg. Og da er jo han en av dem som trekkes fram. Så håper jeg at både Endre, Jan Tore og Fredrik og alle dere som har vært med og tippet og gjettet har hatt en god opplevelse. Og så er det ikke sånn at dagen er over, for det kommer blandet lagkonkurranse hopp fra Lillehammer. Så nå er det bare å klikke seg inn da, og se på hoppspørsmålene. Og mens det runger i Klæbo, Klæbo, Klæbo her på Beitostølen, så er det på tide å sette strek for dag 1. Jeg tror vi bare sier at den ble ganske magisk. Look to the rising sun, yeah, run, run, run.